Stortingets møte er lovlig satt. Representanten Grete Wold vil fremsette et representantforslag. Grete Wold. President, jeg vil på vegne av representantene Tobias Drevland Lund, Seher Aydar og Marianne Hussein og meg selv fremme et forslag om foreldelsesfrist for tilbakekallelse av statsborgerskap. Takk. Representanten Morten Stordalen vil fremsette et representantforslag. Morten Stordalen. Stordalen. President, på vegne av representantene Terje Halleland og Bård Hoksrud og meg selv, vil jeg fremme følgende forslag. Mer effektiv tungbilkontroll gir tryggere veier. Takk. Forslagene blir behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 38. Sak 1, muntlig spørretime. Stortinget mottok mandag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsråden Ola Borten Moe, Bjørnar Skjæran og Odd Roger Enoksen vil møte til muntlig spørretime. De annonserte regjeringsmedlemmene er til stede, og vi er klare til å starte den muntlige spørretimen. Vi starter da med første hovedspørsmål fra representanten Hårek Elvenes. Elvenes. President, den siste tiden har det vært økt russisk militær aktivitet i Østersjøen. Blant annet har vi sett et betydelig økt nærvær av russiske landgangsfartøy. Sverige har høynet sin militære beredskap, eksempelvis gjennom økt militært nærvær på Gotland. Den svenske forsvarsministeren har uttrykt betydelig bekymring for ulike observasjoner av droner over forskjellige svenske installasjoner. Hvordan vurderer statsråden sikkerhetssituasjonen, og hvilken kontakt har norske myndigheter med Sverige og Finland knyttet til den forverrede sikkerhetssituasjonen? Statsråd Odd Roger Enoksen. President, de reaksjoner vi ser på svensk side viser vel til fulle alvoret i situasjonen. Økt spenning i Svartehavsregionen og i Østersjøen har, som representanten sier, ført til at det svenske forsvaret har iverksatt en rekke tiltak og tilpasset sin beredskap. Dette inkluderer både økt luftpatruljering, sjøovervåking og forsterking av militær tilstedeværelse på Grønland. Så langt som vi forstår, så er hensikten med disse tiltakene er å øke situasjonsforståelsen og signalisere til Russland at de følger med på situasjonen. Men Sverige anser ikke et russisk angrep på Sverige som sannsynlig. Vi har god dialog med Sverige. Vi deler den vurderingen som de gjør. Vi opprettholder dialogen fremover og følger nøye med på hva som skjer både i Østersjøen og i Svartehavsregionen. I tillegg til selvfølgelig, president, det at vi også følger med hva som skjer i nord i våres eget område. Elvenes. President, takk for svaret. I 2020 så inngikk Norge, Sverige og Finland en ny avtale om forsterket forsvarssamarbeid. Avtalen gjør det enklere å koordinere og samarbeide om militære operasjoner i krise og konflikt. Dette skjer samtidig som Sverige og Finland samkjører sine forsvar med NATO så langt som mulig uten å være medlem. De nordiske landene har jo som kjent langt på vei sammenfallende sikkerhetspolitiske interesser. Vi ser nå at Sverige forsterker sin militære beredskap. Hva skal til for at Norge iverksetter forsterkede militære tiltak, slik som vi nå har sett i Sverige? Statsråd Enoksen. President, det som skal til for at Norge gjør det samme, er jo at vi ser en økende trussel mot norsk territorium. Det har vi så langt ikke sett. Vi har økt årvåkenhet. Vi følger med hva som skjer i nord. Vi følger med hva som skjer i Østersjøen, Svartehavsregionen. Og vi følger selvfølgelig også nøye med hva som skjer i området lenger øst i Europa. Men så langt så er det iverksatt en del tiltak innenfor det som er forsvarssjefens mandat. Det vil si økt årvåkenhet i nord og noe økt beredskap på noen avgrenset områder. Utover det har ikke vi vurdert det som nødvendig å iverksette ytterligere tiltak. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Ine Eriksen Søreide.
Søreide. President, Europa er i den mest alvorlige sikkerhetspolitiske situasjonen siden avslutningen av den kalde krigen. Det er en uprovosert aggresjon fra Russland mot Ukraina, med betydelig styrkeoppbygging både på grensa til og i Ukraina. Og det gjør at Russland igjen kan angripe Ukraina, og det kan skje på svært kort varsel. På tross av iherdig diplomatisk innsats for å avverge konflikt, ville det være naivt å tro at faren for krig ikke er reell. Russland angrep Georgia i 2008, angrep Ukraina og annekterte Krim i 2014 og har drevet krigføring i Ukraina i 8 år. President, akkurat nå er det mange østlige allierte som uttrykker sin tydelige bekymring for det som skjer i deres umiddelbare nærområder, og NATO planlegger jo nå for en del defensive tiltak på eget territorium. Hvordan mener regjeringen at Norge best kan engasjere seg i NATO i den nåværende situasjonen for å fortsette å være en troverdig og forutsigbar alliert? Statsråd Enoksen. President, la meg først si at jeg deler vurderingen av den spente situasjonen vi ser. Det er Russland som er ansvarlig for denne økte spenningen, og det er også Russland som er ansvarlig for å deeskalere den situasjonen, senke spenningen gjennom å redusere sitt militære nærvær. La oss håpe at den diplomatiske kanalen som man nå forsøker, når fram, for ingen er tjent med noe annet løsning enn at vi klarer å løse dette på et fredelig diplomatisk vis, og at det er mulig for partene å bevege seg i en retning som begge parter kan leve med. Så langt så har Russland fremsatt ultimative krav som det er umulig for NATO og for de vestlige nasjonene å imøtekomme. Så la oss håpe at de møtene som skal være denne uka fører fram. Norge har en kontingent i Litauen. Utover det har vi per nu ingen planer om å øke våres nærvær i de baltiske statene. Dersom vi skulle få en henvendelse og situasjonen skulle eskalere ytterligere, så vil selvfølgelig det måtte vurderes, og da vil også regjeringen komme tilbake til Stortinget med det på egnet måte. Neste oppfølgingsspørsmål stilles. Ok. Så er det. Ja, president. Jeg er glad for signalen om at både at Stortinget naturlig nok vil bli involvert, men også at regjeringen har til vurdering det som eventuelt kommer fra NATOs side. President, den forrige regjeringen prioriterte tungt å styrke det nordiske forsvarssamarbeidet gjennom NORDEFCO helt tilbake til vi hadde formannskapet i 2014. Og den ulike sikkerhetspolitiske tilknytningen landene hadde til NATO blant annet har ikke vært til hinder for det. Det har resultert i mange konkrete ting, som for eksempel dialog om felles operasjonsplanlegging, deling av radardata, bruk av hverandres luftrom, og så videre. Og dette tjener jo Norges sikkerhet på flere måter, blant annet fordi en økt spenning i Østersjøregionen fort kan forplante seg til nordområdene. Og gitt den utviklingen vi nå ser, hvilke konkrete planer har regjeringen for å ytterligere styrke NORDEFCO og det nordiske forsvars- og sikkerhetssamarbeidet innenfor de rammene vi har i NATO? Statsråd Enoksen. President, Norge har formannskapet i NORDEFCO i år. Min ambisjon er å utvide og utvikle det nordiske samarbeidet ytterligere. Det er et godt initiativ som er tatt, og jeg deler representantens si vurdering av at det er ytterligere områder, eller nye områder det er mulig å samarbeide ytterligere om. Planlegging, logistikk, felles øvelser. Nå anskaffer vi også Finland F-35, som burde gi felles muligheter, også industrielt kanskje på det området. Sånn at min ambisjon og regjeringens ambisjon er åpenbart å utvide det nordiske samarbeidet ytterligere utover det som allerede er gjort. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Christian Tybring-Gjedde. Tybring-Gjedde. President, jeg skal ta en litt annen innfallsvinkel enn den forrige taler. Jeg skal være litt mindre hauk. Man skal lytte til NATO, og vi er faktisk medlem av NATO, så vi skal påvirke NATO også, ikke bare lytte til dem. Og nå skal NATO i juni vedta et nytt strategisk konsept. I det konseptet så ønsker USA å fjerne Russland som en strategisk partner. Det er dårlig nytt for Norge. Så vil forsvarsministeren på møte i juni, eller i forkant av det møtet i juni, prøve å påvirke USA slik at man beholder Russland som en strategisk partner, og selvsagt også beholder Ukraina som partner? Lennoksen. President, det er et veldig godt spørsmål, og det er riktig at det nye strategiske konseptet skal besluttes til våren i Madrid, hvor
Blant annet NATO fokuserer i større grad på sitt nærområde og på heimområdet, som det blir sagt i dette strategiske konseptet. Jeg tror det vil være uklokt å fjerne Russland som strategisk partner. Vi vil ha nytte og fordel av å ha en god dialog. Avspenning er like viktig som avskrekking. Og det å ha god dialog med regjeringen, med Russland, er også et av regjeringens sine mål. Vi har klart, også siden 2014, på noen områder opprettholdt en dialog med Russland, også innenfor det militære området. Det har vært viktig for oss i nord at vi har hatt det. Det vil være enda viktigere i tiden fremover. Og jeg tror det vil være klokt å beholde et partnerskap. Neste hovedspørsmål stilles av representanten Himanshu Gulati. Takk, president. Mitt spørsmål går til statsråd Borten Moe. President, Norge har som et av få land gratis universitets- og høyskoleutdanning for utenlandske studenter. Selv elever fra land hvor norske studenter må betale skolepenger får studere gratis i Norge. Norske skattebetalere subsidiering av utenlandske studenters gratisstudier i Norge anslås i omtrent 3,3 milliarder kroner hvert år. Senterpartiet selv opplyste noen år tilbake at den reelle subsidieringen var på om lag 5 milliarder kroner, fordi de utenlandske studentene også får stipend fra Lånekassen. De har også prioritet på studenthyblene, og i Oslo har utenlandske studenter omtrent 70% av studenthyblene. FRP mener det er bra med internasjonale studenter i Norge, og bra med et internasjonalt studentmiljø, men vi mener at Norge burde konkurrere på akademisk attraktivitet, ikke være på søkertoppen fordi det er gratis å reise til Norge for å studere. Vi ønsker at skattebetalerne i dette landet først og fremst skal betale utdanningen til norske studenter. President, noen år tilbake hadde Ola Borten Moe, som nestleder i Senterpartiet, en kronikk på NRK.no, hvor han sa at det er på tide å innføre skolepenger for utenlandske studenter i Norge. Jeg vil derfor spørre Borten Moe, nå høyere utdanningsminister, om han vil ta initiativ til nettopp dette, og i det minste sørge for at Norge innfører studieavgift for studenter fra land hvor norske studenter selv må betale studieavgift for å studere. Statsråd Ola Borten Moe. Takk, president. La meg først gi heder og ære til Gulati for å ha googlet gamle presseoppslag med meg selv. Og det sies jo, president, at man av og til møter seg selv i døra. Det blir jo brukt som et uttrykk. Jeg tenker jo at det trenger ikke nødvendigvis å være negativt, for du treffer jo presumptivt en person som du kjenner godt og liker. Når det er sagt, president, så slår jo regjeringserklæringen fast, eller Hurdalsplattformen slår fast, at vi skal videreføre det systemet som Fremskrittspartiet også støttet opp under og forvalta de 8 årene man enten satt i regjering eller hadde ansvaret for statsbudsjettet. Og det er at det å studere i Norge skal være gratis for alle. Jeg vil også tilføre present at jeg har veldig sympati for argumentet som handler om at norske akademiske institusjoner over tid skal konkurrere med utgang i et internasjonalt marked med det utgangspunktet at man tilbyr utdanning og forskning av høy kvalitet. Det er et bedre utgangspunkt enn at man konkurrerer på pris, så i en ideell verden så er det et godt utgangspunkt for å ta en sånn diskusjon. Så er det også endelig sånn at også på dette feltet så har EØS-avtalen en del bestemmelser, så vi kan ikke innføre et sett med regler for norske studenter og et annet sett med regler for studenter fra øvrige EØS-land. Men regjeringens politikk, det er som sagt å videreføre gratisprinsippet for norsk høyere utdanning for alle studenter, norske som utlandske. Gratis. Takk, president. Som jeg nevnte i forrige innlegg, president, så bruker Norge nå omtrent 3,3 milliarder kroner hvert år på å subsidiere utenlandske studenter i Norge. Og noen år tilbake var det ifølge NRK, Russland, Kina og Nepal som toppet listen over utenlandsstudenter i Norge. I innstillingen fra utdanningskomiteen i fjor til meldingen «En verden av muligheter», så skrev både Senterpartiet og de andre rødgrønne partiene at det var et mål med flere utenlandske studenter til Norge. Mitt spørsmål til statsråden er derfor hvor mange flere milliarder han mener det er riktig at norske skattebetalere bruker på å subsidiere utenlandske studenter før man eventuelt da kanskje burde vurdere å innføre en studieavgift for dem. Statsråd Borten Moe. President, det er ikke bare et mål med flere utenlandske studenter i Norge. Det er også et mål som et bredt flertall i Stortinget har sluttet seg til, at norske studenter skal ut og studere.
det å både ha utenlandske studenter her hos oss, og det at våre egne drar ut i verden, det tror jeg er en veldig god måte å lære seg å kjenne verden på, lære seg å kjenne andre perspektiver på, og ikke minst lære seg å orientere seg i en verden som er stadig mer global. Vi kommer som sagt til å videreføre det systemet som det har vært bred enighet om i Stortinget. Det vil si gratisprinsippet for høyere utdanning i Norge. Jeg vil ta avstand fra deler av de tallene som representanten Gulati trekker opp, nettopp blant annet på bakgrunn av at du ikke kan skjevbehandle, heller ikke i prinsippet, mellom norske studenter, svenske eller danske eller tyske, så lenge de er innenfor EØS-avtalens virkeområde. Det er rett og slett ikke mulig. Gulati. President, studentene har med rette etter min mening følt seg som taperne etter at regjeringsbudsjettet for 2022 ble endelig. Fordi studiestøtten økes ikke, regjeringen foreslår ikke flere studentboliger enn forrige regjering, og flere valgløfter fra regjeringspartiene er dessverre brutt. Flere av studentorganisasjonene har krevd at studieavgiften knyttes til grunnbeløpet i folketrygden, G, og at den økes til 1,5G, som vil være opp fra dagens nivå på ca. 1,2G. Fremskrittspartiet har foreslått det samme i vårt alternative budsjett. Og president, jeg lurer derfor på om statsråden her vil takke ja til en invitasjon hvor vi på tvers av politiske skillelinjer forplikter oss til å knytte studiestøtten til grunnbeløpet G og å øke den til 1,5G for landets studenter i løpet av denne stortingsperioden. Statsråd Barth Moe. President, jeg vil minne representanten Gulati om at vi i Norge har kanskje den mest generøse studiefinansieringsordningen i verden. Ikke bare er høyere utdanning gratis for alle, det er også i stor grad til stedet over hele landet, og vi har et veldig godt system for studiestøtte, helt uavhengig av foreldrenes økonomi, som kommer alle til gode. Det er også sånn at gjennom enstemmige vedtak i dette Stortinget så har man både prisjustert studentstøtta hele perioden de siste 15 årene, og det har kommet en betydelig opptrapping gjennom at den 11. måneden nå er fullfinansiert for alle. Regjeringen har vært tydelig på at vår prioritering ligger på å innføre en 12. måned for voksne studenter med omsorgsansvar for barn, men ved riktig prioritering. Og så har vi jo fått på plass viktige velferdsordninger som treffer denne gruppa i inneværende statsbudsjett, blant annet halvpris på tannhelse for de aldersgruppene det gjelder. Gulati. President, så det virker for meg som at statsråden da ikke vil forplikte seg til en økning til 1,5G, slik som flere studentorganisasjoner har bedt om. Og statsråden var jo inne på 11 måneders studiestøtte. Dette var jo forrige regjering, hvor også FRP var med, fra 17 til 20, med på å trappe opp gjennom en fireårsperiode. I Arbeiderpartiet og Senterpartiets regjeringens første budsjett er det som nevnt lite for studentene. Spesielt på studiestøtte er flere studentorganisasjoner skuffet, og selv om ikke statsråden vil forplikte seg til en økning på 1,5G, vil jeg spørre han om han kan love at studentene får økt studiestøtte av denne regjeringen, og om han eventuelt kan gi en indikasjon på hva slags ambisjoner de har for å øke studiestøtten til. Statsråd Barth Moe. President, la meg først tilføye at Fremskrittspartiet har sittet med regjeringsansvar i nesten de 8 foregående årene, og man har støttet statsbudsjettet i alle. Det vil ikke finne spor av noen ting av det som Gulati her nå foreslår. Vi er opptatt av at vi skal ha en trygg og god økonomi for studentene. Men vi mener også at det er helt ok at man jobber ved siden av studiene. Ikke bare det er en viktig arbeidskraftsreserve for nasjonen og for alle her som bor her. Det er også sånn at det er viktig læring for studentene etter mitt skjønn. Man kommer tettere på arbeidslivet, og man kommer tettere på den virkeligheten man uansett er nødt til å møte når man er ferdig utdannet. Vi kommer til å fortsette å forbedre studiestøtteordningene, men prioriteringene kommer til å være rettet inn både mot de årlige prisjusteringene som alltid kommer, og så kommer det til å være målrettet tiltak inn mot de gruppene som trenger det mest, og den gruppa som spesifikt er nevnt er studenter med omsorg for små barn.
Gulati. Takk, president. Og i FRP's tid i regjering var vi nettopp med å øke studiestøtten fra 10 til 11 måneder, og jeg registrerer at statsråden ikke vil love en økning i studiestøtten utover prisjustering til alle landets studenter. Mitt siste spørsmål, president, det handler om de reportasjene som blant annet TV2 har hatt fra Bergen og andre steder, om at mange av landets studenter bor i gamle og utslitte studentboliger, noen tilbake som stammer fra 60-tallet med ganske utdaterte fasiliteter. Dette har også min kollega Silje Hjemdal vært med å sette fokus på. Og en av grunnene for at disse studenthyblene fortsetter å brukes, selv om de forfaller, er at dagens tilskuddsordninger ikke gir rom for å pusse opp gamle eksisterende studenthybler, kun for å bygge nye. President, jeg lurer derfor på om statsråden vil ta tak i dette og forplikte seg til å både øke tilskuddet til studentboliger, men også sørge for at deler av tilskuddet kan gå til å pusse opp gamle studenthybler som trenger oppussing. Statsråd Bortemoen. President, regjeringen har ambisiøse målsettinger om å øke byggingen av studentboliger i Norge opp mot 3000 boliger i året. I år så er det hjemlet 1650 nye studentboliger. Vi har også en generell utfordring knyttet til å utløse de studentboligene som det faktisk bevilges penger til. Når det gjelder problematikken som representanten Gulati tar opp, så er det sånn at det ytes ganske generøse tilskudd fra statens side for bygging av studentboliger. Det er for å holde husleia ned, og så er det sånn at studentsamskipnadene må ta et ansvar for å oppgradere og vedlikeholde bygningsmassen sin løpende etter hvert som den blir eldre. Hvis vi innfører et tilskudd for opppussing av eldre studentboliger, så vil det jo ikke samskipnadene ha et incitament for å ta vare på eksisterende bygningsmasse. Det er etter mitt skjønn ikke heldig. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Rayon Ismail. Ismail. President, studenter som begynte å studere i 2020, som nå er halvveis inne i sin bachelorgrad, de har knapt opplevd hvordan det er å ha en vanlig studietid, og vi vet også at mange studenters økonomi rett og slett ikke strekker til. Derfor lurer jeg på, utover det statsråden allerede har lovet skal komme, forsinket strømlån og videreføring av det som var igjen av fjorårets krisepakke for studentene, vil statsråden komme med en ny krisepakke og gjøre som studentene ber om, innføre dagpenger for studenter og fjerne en metersregel i undervisningssituasjoner, og hvis ikke, hvorfor ikke, president? Statsråd Bortemoen. Takk, president. Til hovedinngangen på spørsmålet, som nemlig er den vanskelige situasjonen som norske studenter har vært i knyttet til pandemibekjempelser, så er jeg 100% enig. Det har vært en uhyre krevende situasjon, både for elevene i skolen vår, men ikke minst for studentene, som nå på 2 år knapt har hatt en normal hverdag. Og jeg tror det er vanskelig å forestille seg hvor vanskelig og tungt det rett og slett kan være, fordi at studenttiden blir å handle om alt det den ikke skal handle om, og i tillegg så får du konsekvenser knyttet til ensomhet, sosial isolasjon og manglende interaksjon både med lærested og andre. Vi har tatt tak i det her med ganske omfattende krisepakker til studentene som nå, og samskipnadene som nå ligger til Stortinget for behandling. Det jeg har å tilby på mitt felt, det er jo ordninger gjennom lånekassen. Så spør du om dagpenger, så ligger det til en annen statsråd. Så langt har Stortinget ikke vært villig til å åpne for dagpenger for studenter. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Torgeir Knag Fylkesnes. Fylkesnes. Mitt spørsmål går til fiskeri- og havminister. Og først vil jeg bare si at jeg synes det er veldig bra at den nye regjeringen har utvidet virkeområdet til fiskeriminister til også hav. At man ser fiskeriene som en del av havet, rett og slett. At man ser det samlet. Det er veldig positivt, rett og slett. Men så står det da, i går kommer det en pressemelding fra regjeringen om at det er gitt ut 53 nye utvinningstillatelser for oljeindustrien. Som det står i pressemeldingen, dette er leterunde i de mest modne områdene på norsk sokkel. Og det vil jo da innebære både seismikk, undersøkelser, leteboring, utvinning og så videre i disse områdene. I pressemeldingen står ikke et ord om fisk. Og dette er områder som
blant annet innebærer Eggakanten, tett opp Eggakanten, som er et kjent norsk fiskeriområde. Tromsøflake, berøring med Malangsgrunnen, som er et veldig viktig fiskeområde for store deler av Troms og Finnmark, deler av Nordland. Det er gytefelt for makrell, for tobis. Det går rett inn i det som skulle være poenget med statsråd på dette feltet her, at man skulle hegne om de områdene som er avgjørende for norsk fiskeri. Sånn at man ikke gjorde ting som ødela for den norske fiskeren. Har ikke sett noe annet fra fiskerimyndighetene, fra de faglige myndighetene, at de er motstandere av utvidelser på stadig nye områder på letevirksomhet. Dette er jo da direktorater og fagmyndigheter som er på statsrådens område. Ser statsråden det problematisk i et sånn fiskeri- og havpolitisk perspektiv at det nå utvides oljevirksomhet til disse områdene? Statsråd Bjørnar Skjæran. President, først vil jeg understreke at spørsmålet om oljeleting, TFO-er og det som er hovedinngangen her på spørsmålet til representanten Fylkesnes, ligger til olje- og energiministerens helt konstitusjonelle ansvar. Når det er sagt, så er det viktig for meg å slå fast at for fiskeri- og havministeren er det helt avgjørende at fiskeriinteressene ivaretas uansett hva slags andre næringer i havet det er snakk om. Og så er det jo sånn at det at man tar en ny TFO-runde er vel neppe noe som overrasker denne forsamlingen. Det som allerede er avklart er at det blir ikke en ny konsesjonsrunde, men det å utforske videre i modne områder, det er en del av regjeringens politikk som jeg oppfatter har bred oppslutning i denne salen. Fylkesnes? Ja, president, jeg henger meg veldig opp i det begrepet modne områder, at statsråden på fiskeri bare adopterer det begrepet der. Moden for hvem? Statsråden har ansvar for fiskeriene. Dette er rike områder på fiskeri. Det er fiskeområder. Det er flere også definerte fiskefelt. Dette er gyteområder for makrell og tobis. Tobis har allerede blitt utfordret ganske mye i Nordsjøen, og nå kommer det ytterligere utfordringer for en sånn nøkkelbestand for norsk fiskeri. Så sier statsråden at det er utenfor hans konstitusjonelle ansvar, men det mener jeg, altså det er feil. Fiskeriministeren har ansvar for fiskeri. Dette er beslutninger som direkte berører fiskeri. Man kan ikke peke på noen andre statsråder og ta ansvar for fiskerier her. Så da er spørsmålet, ser statsråden dette som problematisk overhovedet? Og er det gjort noen beregninger fra hans departement om hva konsekvenser dette vil ha for norsk fiskeri? President, vi har en lang og god historie der de største funnene handler om at vi er rimelig gode på sameksistens i landet vårt. Det er grunnlaget for at vi har klart å utvikle en verdensledende petroleumsindustri samtidig som vi i fjor sette ny rekord i sjømateksport. Vi har en god forvaltning som samhandler godt. Mitt ansvar er å se til at fiskeriene har de utviklingsmulighetene som de skal ha, der vi også har gjennom de siste 50 år utviklet en havbruksnæring som bidrar tungt til lys i husene, til arbeidsplasser i kystsamfunnene og 2/3 av sjømateksporten. Så ja, det er viktig å være føre var, det er viktig å passe på, men jeg mener at vi gjennom en lang historie har vist at næringen kan sameksistere i havområdene våre. Fylkesnes? Ja, president, jeg må si at jeg er skuffet over svaret. Altså, at Norge er så vanvittig god på sameksistens. Hvor har man det fra? Altså, vi vet hvordan det at man åpnet opp for lite tillatelser i Nordsjøen sist, hvordan det var ødeleggende for tobisbestanden der. Det var midt i et veldig viktig gytefelt for tobisbestanden. Vi vet hvordan andre typer aktiviteter til havs også påvirker. Enten det er militær aktivitet utenfor Andøya, eller det er oppdrettsaktivitet langs kysten. Vi vet at dette påvirker. Det er tjukt med rapporter på det. Sameksistens, at ikke det er noe problematisk for den ville marine livet i havet, det er feil. Altså, vi er ikke der i Norge at det liksom, her kan vi bare putte inn all mulig aktivitet, så får det ingen konsekvens. Så spørsmålet til slutt, det er om
statsråden vil gjennomføre en kartlegging i samråd med fiskeripolitiske myndigheter, fagmyndighetene, om hva konsekvenser dette vil ha for fiskeriet. Statsråd Skjæran. President, først vil jeg nå anmode om at hvis representanten ønsker å sitere meg på hva jeg sa, så vil jeg gjengi på hva jeg faktisk sa. Jeg har aldri tatt til ordet for at vi er vanvittig gode på sameksistens. Jeg ordet meg ganske annerledes. Og det er også sånn at hvis vi ser bakover, så har vi mange gode eksempler på hvordan vi får sameksistens til å fungere godt, men vi har også eksempler på at det ikke fungerer. Det må vi lære av. Men i stort vil jeg si at vi er gode på det, og det er en kompetanse og en kunnskap og en kultur som jeg ønsker at vi skal arbeide videre med. Så er det noen avstand mellom SV og regjeringspartiene knyttet til hvordan man ser på fremtiden for norsk olje- og gassnæring. Regjeringen har slått fast at vi ønsker å utvikle, ikke avvikle, bygge ny industri på skuldrene til olje- og gassnæringen. Og det er nok sånn at når vi gjør opp statsbudsjett, så må vi jo passe på at ikke bare utgiftene strekker til. Vi skal også ha næringen nok til å ha inntektssiden som henger opp på det. Fylkesnes. Ja, president. Den viktigste inntektskilden til Norge historisk har vært fiskeria. Og der er nok stor forskjell på SV og regjeringspartiene. Det er unnsynlig. Og vi ønsker å hegne om de ville marine arterne i havet. Alt tyder på at det kommer til å bli mye viktigere for inntektene til Norge i overskuelig fremtid, dersom man klarer å ha en bærekraftig bruk av dette her. Og det er grunnen til at vi er knallet på det. Så det er en veldig beslektet sak med dette her, som handler om bruk av havet. Og det er et prosjekt som ble satt ned av forrige statsråd på området, Ingebrigtsen fra Høyre, der han etter hvert så at det var stor konflikt om bruk av havet på kystlinje, fjordlinje, der man i dagens regelverk kan gi dispensasjoner til store garnbåter med 700 garn, til at de kan komme inn i Breivikfjorden, for eksempel på Sørøya, og fiske. Og det fører da til at man presser ut de minste båtene, ødelegger vinterfiske for de. Og Ingebrigtsen var interessert i å rett og slett sette en klarere bestemmelse mot det i forbindelse med reguleringen nå. Hvorfor har dagens statsråd stoppet det arbeidet der? Statsråd Skjæran. President, til sånn som representanten Fylkesnes uttrykker seg om ambisjonene for norsk fiskerinæring, så kan jeg ikke si annet enn at det deler jeg fullt ut. Vi kan skape mer. Norske fiskerier vil kan bidra mer til fellesskapet i fremtiden, men jeg er også helt sikker på at vi må utvikle nye næringer i havet. Vi vet alle sammen at oljealderen på et eller annet tidspunkt er over, og da må vi klare å utnytte de mulighetene som ligger også for andre næringer i havet. Vi kan skaffe mer klimavennlig mat til verdens befolkning som vekst. Vi kan skaffe mer energi fra havet. Mulighetene er store, og jeg har fått et stort ansvar med å skal legge frem og utvikle næringsplaner for de norske havområdene. Det er et arbeid som vi skal i gang med. Til spørsmål om havdeling, så har jeg en veldig klar holdning. Og det er at, ja, det er greit med konkurranse også når man er ute på feltet, men konkurranse må skje i samme vektklasse. Så havdeling og det å sikre at kystflåten har tilgang til fjordene alene når der trekker fisk inn på fjordene, det er viktig for meg, og det er et arbeid som jeg kommer til også å følge opp videre. Fylkesnes. President, det er akkurat der jeg ønsker å få litt mer informasjon til Stortinget. Og det er dette arbeidet som ble startet av Ingebrigtsen, der man så at kystflåten ble presset av de store havgående fartøyene, fordi at man hadde gitt dispensasjon for at de kunne gå inn i fjordene og fiske med helt annen type kapasitet, altså 700 garn. Stortinget kan bare forestille seg den effekten den har. Og den skaden det antakelig gjort på kysttorsken, som har fått store konsekvenser for eksportverdi på norsk fisk, den skaden det gjør på kystsamfunn, som har en flåte som er mye mindre, som er avhengig av disse områdene, spesielt på vinteren, der den blir i større og større grad presset til å gå lengre ut til havet, med de sikkerhetsmessige utfordringene det har, og verdiskaping i husen. Sånn at til slutt så ble også da til og med en høyre statsråd helt overbevist om at ja, det her kan faktisk ikke fortsette. Hvorfor i verden har man dispensasjoner der de type fartøy kan dundre inn i fjærstenen på den måten der? Nå skal vi ha klare regler, ingen dispensasjoner. Og han varslet at det skulle komme i forbindelse med kvotereguleringen for 2022. Men det gjorde ikke denne statsråden. Denne statsråden stoppet det. Hvorfor? Statsråd Skjæran.
President, det er ikke sånn at denne statsråden stopper det. Vi må ha et system for havdeling, der den minste flåten har første retten til å fiske i de områdene som er best egnet for den minste flåten. Noe av grunnen til at vi også har en stor havgående flåte, det er jo at den skal kan hente inn de her ressursene også når det ikke er fisk tilgjengelig nært land, og for å sørge for at industrien vår kan ha tilgang på råstoff hele året. Så jeg er opptatt av det som handler om havdeling. Så tror jeg nok at å gå så langt som at det ikke kan finnes en dispensasjonsadgang, er noe som vi må se nærmere på, for målet er jo også at hele den totale kvoten skal fiskes opp. Så jeg deler fullt ut representanten Fylkesnes i holdning om at de minste fartøyene må ha en klar fortrinnsrett, og at det kun skal være når det er særlige grunner til det at man dispenserer for at den større flåten kan gå inn på fjordene. Neste oppfølgingsspørsmål stiller seg representanten Linda Ofstad Helleland. Helleland. Ja, president. Jeg følger opp der representanten Fylkesnes slapp. Norge har jo veldig høye ambisjoner når det kommer til bærekraftig havøkonomi, vern og bruk av havet, ikke minst etter initiativet som tidligere statsminister Erna Solberg tok. Men vi har jo også motstridende interesser som står opp mot hverandre. Og derfor så var jeg glad når jeg så at vi skulle få en egen havminister. Det som fortsatt da er litt utklart, er hvordan havministeren sitt konstitusjonelle ansvar faktisk er. Og det hører vi jo på svarene som representanten Fylkesnes fikk her nå. For konkret, hvilken rolle har havministeren overordnet for å avklare utfordringer som vil oppstå på tvers av ulike fagområder, og er det sånn å forstå at havministeren har det overordnet forvaltningsmessige ansvaret for disse avklaringene? Statsråd Skjæra. President, ansvaret som havminister, det kan uttrykkes på flere måter. To av de er at jeg konkret har ansvaret for det koordinerende arbeidet for å utvikle grønn skipsfart. Det andre handler om at jeg har et ansvar for å utvikle næringsplanene for Nordsjøen, Norske Havet og Barentshavet. Så opphever ikke det sektoransvaret. Men det gir meg et koordinerende ansvar på de områdene. Dette er ikke uttømmelig. De to viktigste områdene som jeg arbeider med er akkurat det. Og så tror jeg at vi skal bare ta innover oss, og det har vi nok gjort for lenge siden, at selv om havområdene våre er 5-6 ganger så stor som landområdene, så skal vi ikke bare drømme oss bort i at vi unngår arealkonflikter og ulike næringsinteresser som støter mot hverandre i havområdene. Det må vi leve med, det må vi løse på en god måte, og det er et ansvar som jeg kjenner veldig på. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Alfred Jens Bjørlo. Bjørlo. President, jeg vil fortsette der hovedspørsmålet starter, nemlig rundt det at vi har en havminister som blir sagt har et mer helhetlig ansvar for havet, men som etter min oppfatning og Venstres oppfatning sklir unna så snart det kommer opp konkrete problemstillinger der vi faktisk må gjøre disse viktige avvegningene for havmiljø, for fiskeressurser, for fiskere. Jeg konstaterer at vi ikke får gode svar knytt til de nye utvinningstillatelsene for olje. Jeg vil utfordre statsråden på en annen sak. Det er spørsmålet om at Norge som et av få land i verden må tillate dumping og gruveavfall i sjø. Der har nå en samlet fiskeri- og havbruksnæring sterkt bønnfalt regjeringen om å ikke gi de tillatelsene i Førdefjorden, for konsekvensene for fiskeriet er betydelig bedre kartlagt enn i dag. Det er bedt regjeringen om møte. Statsråden sier at han alltid vil stå opp for fiskeriet. Vil statsråden i det minste si ja til å møte en samlet fiskeri- og havbruksnæring for å belyse problemer knyttet til dumping og gruveavfall i havet? Så kjære.
President, jeg har nesten ukentlig møte med aktører i fiskeri- og havbruksnæringen. Det er gode møter der vi har en dagsorden som både departementet, som statsråden og som fiskeriorganisasjonene er med og påvirker. Så de møtene de vil fortsette på vanlig vis. Så er det sånn at det er ikke for å skli unna, som er ordbruken som kommer her, men jeg tror vi skal hegne om at det er den konstitusjonelt ansvarlige statsråden som svarer for Stortinget på konkrete problemstillinger som trekkes opp. Det er i alle fall en tilnærming som ikke jeg har tenkt å utfordre. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Abid Raja. Raja. Takk, president. Jeg skal ta opp studentenes situasjon. Før jul møtte jeg studentenes representanter i Bergen, Trondheim, Kristiansand for å lytte til deres innspill hensyntatt til den meget spesielle situasjonen vi alle er i, men som også studentene har stått i og fortsetter å stå i. Studentene beskriver i møte med meg hvordan det å leve med store begrensninger har gått utover studieprogresjon, sosialt liv og muligheten til å ta del i en normal studietid. Det de sier bør bekymre flere enn meg. Med økt vaksinasjonsgrad og en mildere virusvariant har regjeringen signalisert at man letter på koronatiltakene. Det er bra, men samtidig hører vi om at innføring av normal undervisning og normal tilstedeværelse lar vente på seg for studentene. Studentene har blitt hardt rammet under pandemien. Mange har sittet alene på små hybler, og mange har mistet jobbene sine. Undersøkelser viser at nesten halvparten av studentene opplever alvorlige psykiske symptomplager, mindre faglig utbytte ved digital undervisning, og 2 av 3 studenter har fått redusert undervisningstilbudet. Det er en tung og krevende situasjon for svært mange av våre studenter. Å få studentene tilbake på campus er derfor veldig viktig, og det haster. For nå trenger både studentene og alle de ansatte i utdanningssektoren en normal hverdag. Normalitet er ikke bare betryggende, men det gir også bedre faglig utbytte og sosiale forhold hvor vennskap og nære bånd kan utvikles. Under hele pandemien har universitetene og høyskolene vist at de er gode på smittevern, mens videregående skoler og voksenopplæring etter betydelig press nå endelig er tilbake på grønt nivå og ikke trenger å forholde seg til 1 meter, er det underlig at regjeringen anbefaler fortsatt å holde avstand på universiteter og høyskoler. President, jeg vil derfor spørre statsråden. I lys av den langvarige, vanskelige situasjonen for studentene, har statsråden tenkt å ta aktive grep for å sørge for at studentene snarest kommer tilbake på campus som normalt? Og i så fall, hvilke grep tenker statsråden å ta? Statsråd Olav Borten Moe. Takk for det, president. Og igjen til virkelighetsforståelser og beskrivelser, så deler jeg langt på vei det representanten Raja tar opp. Jeg er ingen tvil om at dette har vært en uhyre krevende situasjon, både faglig og sosialt, for svært mange av landets studenter. Derfor var jeg jo veldig fornøyd når vi nå forrige fredag kunne at vi da endret regelverket. Og igjen, altså campus har aldri vært stengt i denne omgangen, men presentert da en klar forventning om at nå skal studentene tilbake på campus. Alle studenter skal få tilbud om fysisk oppmøte og fysisk opplæring. Så langt jeg vet, så er universitetene og høyskolene allerede i full gang med dette her fra inneværende uke. Og min tydelige forventning som ansvarlig statsråd, det er jo at universitetene og høyskolene følger opp. Det er jo for så vidt også mitt klare inntrykk at de gjør. Jeg opplever at det er en stor utålmodighet i sektoren, både fra undervisningssiden og fra studentsiden, på å komme i gang og få en hverdag som er mer normal enn den har vært. Så er vi ikke helt tilbake på normalen enda, president. Det er fremdeles noen begrensninger, og det er fremdeles anbefalinger om å holde avstand, og det er selvsagt en anbefaling om å drive undervisningen innenfor ansvarlige smittevernfaglige rammer. Det mener jeg er naturlig på det tidspunktet vi er i pandemien nå. Forhåpentligvis så vil helsemyndighetene våre komme med anbefalinger fremover som gjør det mulig å ta tilbake en enda mer normal hverdag. Det er jeg i så fall veldig glad for. Jeg tror både jeg og Raja og resten av salen krysser fingre og alt det som ellers er, for at vi i løpet av ikke alt for lang tid får en normal hverdag alle sammen.
Raja. President, det er jo godt å høre at statsråden deler situasjonsbeskrivelsen, men spørsmålet mitt var jo om han har tenkt å ta noen, om statsråden har tenkt noen aktive grep for å sørge for å bringe dem tilbake til campus, og hva slags grep, og det fikk jeg ikke med meg i alle fall. Og president, for det er, man kan stille spørsmål om det egentlig er fornuftig at det for studentene er nå lettere å samles på pub enn i et kollokvierom eller en forelesningssal. Og vi i Venstre, vi støtter jo pub-oppmykningen, men det bør også være et paradoks, også for statsråden, at det er lettere å drikke øl sammen enn studere sammen. Og dersom man skal ta smittevern for folkenes signaler på alvor, så er studentene av de gruppene det er minst risiko rundt når de samles, altså 20-åringer med dobbelt vaksine. Så for å ta et annet konkret spørsmål, når vil statsråden sørge for mest mulig fysisk undervisning, også der det ikke er praktisk mulig å holde en meters avstand? Statsråd Borten Moe. Ja, takk president. Aller først, nå er jo Raja dypt ned i de smittevernfaglige tilrådingene som regjeringen har basert sine runder på nå i siste omgang. Det stiller representanten selvsagt fritt, men jeg vil også bare minne om at hans egen regjering i stor grad bygde de tiltakene man selv satt i gang, som ikke var mindre inngripende på akkurat de samme smittevernfaglige rådene som det denne regjeringen gjør. Så er det sånn, president, at vi har, og det var det jeg prøvde å få frem, vi har allerede tatt grep for å få studenter tilbake på campus, nettopp fordi at vi deler virkelighetsoppfatningen av at det er uhyre viktig. Det ble presentert i slutten av forrige uke, og for alt jeg vet, ikke for alt jeg vet, men så langt jeg vet, så er det sånn at den jobben allerede har kommet i gang. Det er sånn at det er presentert en klar forventning fra regjeringen om at alle studenter i Norge skal ha deler av studietilbudet sitt knyttet til fysisk oppmøte, vanlig interaksjon mellom lærere og elever. Og avslutningsvis, president, så er det også sånn at det finnes unntak i de anbefalingene vi har gitt til sektoren som åpner for at man kan avvike fra enmeteren der det er nødvendig. Det håndteres av sektoren selv. Takk, president. Jeg tror jeg vil være litt mer forsiktig hvis jeg var statsråd til å sammenligne den forrige situasjonen når altså ingen i verden hadde noen erfaring med koronaviruset, når den rammet en hel verden på en veldig ekstrem måte, hvor vi heller ikke hadde noen vaksinasjon slik vi har nå. Og sammenligne både den forrige smittesituasjonen, delta-varianten, og også det muterte viruset som oppstod, sammenlignet med denne situasjonen som vi står i nå, med omikron, som vi vet er mye mildere. Og når vi vet at vaksinasjonsgraden i Norge er ekstrem høy, jeg mener at det ikke er helt sammenlignbare situasjoner. Men det jeg savner er at en statsråd som faktisk kjemper for studentenes sak og målbærer dette, men jeg får ikke svar på noen av de spørsmålene jeg har stilt, om statsrådet har tenkt å ta noen aktive grep, både for å hjelpe dem tilbake på campus, og for å legge til rette for mest mulig fysisk undervisning. Er det riktig å forstå at statsråden ikke selv har tenkt å ta noen aktive grep for å sørge for å oppnå disse spørsmålene som jeg har tatt opp? Bart Mo. Ja, president, til innledningen på siste spørsmål så er vi jo på full fart inn i en helsefaglig diskusjon knyttet til pandemihåndteringen. Og da er det i så fall en annen statsråd enn jeg som skal stå her og svare på det. Men det er et uomtvistelig faktum at vi baserer de tiltakene som regjering, som vi nå har, som nå gjelder på de samme helsefaglige rådene som Raja og forrige regjering gjorde. Det er det ingen tvil om. Så til det neste er det sånn at jeg ikke har tatt noen aktive grep. Jo, det er jo det jeg prøver å formidle, og det er mulig at jeg er dårlig til å uttale meg. Men vi åpnet jo altså betydelig opp i universitets- og høyskolesektoren forrige uke. Altså for 5 dager siden. Det er presentert en tydelig forventning både fra regjeringen og fra meg som statsråd til alle universitets- og høyskoler om at det skal tilrettelegges for fysisk oppmøte og undervisning ved alle landets institusjoner og campus. Det er også sånn at alle elever og studenter på individnivå skal ha hele eller deler av undervisningen sin fysisk. Og det er også sånn at det er mulig for unntak fra enmeteren hvis det er forsvarlig og vurderes fra universitets- og høyskolesektorens side. Så hvor mye mindre? Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Jan Tore Sanner. Og presidenten har vært snill i dag, men vil be folk om å holde seg til taletiden. Sanner. President, jeg tror vi alle deler
bekymringen over den høye prisen som barn og ungdom har betalt både sosialt og faglig under pandemien. Jeg er enig i at det er viktig at både elever i skolen og ungdom på universitetet får mulighet til å komme tilbake. Men det vi også har behov for, det er en plan for hvordan vi skal hjelpe disse ungdommene over tid. Dette er påpekt av flere faglige og forskningsrapporter. Det er påpekt av koronakommisjonens første rapport. Det kommer nå et kull fra videregående skole som har 2 år under pandemien, som nå skal starte på universiteter og høyskoler til etter høsten. Så mitt spørsmål knytter seg til om regjeringen vil lage en plan for hvordan ungdom og barn kan følges opp over tid, både sosialt og faglig, for å håndtere de dype sårene som pandemien har skapt for mange. Bartmo. Takk for det, president. Jeg tror at representanten Sanner har helt rett i at vi kommer til å trekke med oss senvirkninger av denne pandemien i ganske lang tid. Det er mange som har levd i en unntakssituasjon, ikke bare barn og unge, men selvsagt også studenter, og noen vil jo til og med hevde at det er ganske mange voksne som har levd i en unntakssituasjon som nå snart har strekt seg over en periode på 2 år. Jeg tror det viktigste tiltaket det er jo at vi klarer å bli ferdig med pandemien og selvsagt kommer oss inn i en situasjon som ligner litt på den normalen jeg oppfatter at vi alle sammen ønsker å komme tilbake til. Og så tror jeg, for å ta mitt felt, som jeg kan svare på vegne av, så tror jeg at det innspill eller forslag om å lage en plan, om å ha en samlet oversikt, både knyttet til status og utfordringer, og hvilke tiltak man eventuelt kan komme fra fellesskapets side for å bidra så langt råd er, det tror jeg er et godt og konstruktivt innspill som jeg skal ta med meg tilbake herfra. Neste hovedspørsmål stilles av representanten Olve Grotle. Grotle. President, tidligere denne måneden kom det nye eksporttall som viser eventyrlige tall for norsk eksport av sjømat i 2021. Totalt eksporterte Norge 3,1 millioner tonn sjømat til en verdi av over 120 milliarder kroner. Havbruket utgjorde 71% av eksportverdien, mens volumet utgjorde 44%. President, potensialet for vekst er også enormt, særlig når det gjelder havbruk. Gjør vi de rette tingene her, kan vi øke produksjonen mange ganger fram mot 2050. Høyre er svært opptatt av at vi greier å utløse det enorme potensial vi har. At næringen også i fremtiden kan skape enorme verdier, produsere god og sunn mat og opprettholde Norge sin posisjon som verdens nest største eksportør av sjømat. Men skal vi greie dette, president, må vi legge til rette for vekst, utvikling og modernisering. Samtidig må vi greie å håndtere de ulike fiskehelse- og miljøutfordringene næringene har, som lakselus, avfallsutfordringer og arealkonflikt. President, mandag 7. desember 2020 la professor Ragnar Tveiterås ved Universitetet i Stavanger fram rapporten «Verdiskapningspotensialet og veikart for havbruk til havs». Denne og andre rapporter viser at muligheten og potensial for havbruk til havs er svært store. Regjeringen Stoltenberg har vært tydelig på at den ønsker å legge til rette for havbruk til havs, og har over flere år arbeidet godt med å legge fundament for et regulatorisk grunnlag. Slikt juridisk nybrottsarbeid tar tid, og de juridiske rammevilkårene er enda ikke på plass. Rett nok gjelder de fleste relevante lovene også i norsk økonomisk zone, men det er nødvendig å få egne regler som er særlig tilpasset havbruk til havs. Spørsmålet til statsråden er derfor, kan statsråden si noe om hvor tid et slikt regulatorisk grunnlag eller regelverk, om en vil komme på plass, og i det minste, i alle fall, hva tidsplaner det blir arbeid etter? Statsråd Bjørnar Skjæran. President, det er et viktig område. Havbruksnæringen er viktig for Norge. Den gir høy verdiskaping, den gir arbeidsplasser i distrikt Norge, og skal vi få til den veksten som regjeringen ønsker, og som jeg oppfatter at det er et bredt politisk flertall i denne salen som ønsker, så må vi øke bærekraften. Et element i det
vil handle om å lykkes med havbruk til havs. Derfor er vi allerede i gang med arbeidet for et nytt regime for havbruk til havs. Det er et arbeid som har høy prioritet, og jeg skal kan gi tidslinje på det arbeidet når vi har kommet noe lenger fram. Men for meg har det vært viktig å få det arbeidet i gang så raskt som mulig, og jeg er fornøyd med at det allerede er kommet i gang. For havbruksnæringen er det viktig å få dette på plass så raskt som råd, av mange grunner. Flere av oppdrettsselskapene er alt i gang, men for å satse videre trenger næringsaktørene føreseielige og avklarte rammer. De står nå overfor store investeringer, og uten å helt vite hva regler og rammevilkår som skal gjelde for denne type virksomhet. Jeg er derfor ikke fornøyd med at statsråden ikke i dag kan gi en tidshorisont, og spørsmålet blir derfor: for å ikke tape tid opposisjonen i næringen, er regjeringen i så fall innstilt på å etablere en midlertidig tillatelsesordning frem til en endelig kommer på plass? Statsrådskjæra. President, det er jo flott å høre at utålmodigheten har økt etter at man gikk fra regjeringsposisjon til opposisjon. For det er sånn at dette var et arbeid som ikke var kommet i gang når jeg sette meg i statsrådstolen. Det er i gang nå, så vi har skiftet takt, og jeg vil ha så høy framdrift som mulig for at dette kan komme på plass, og at vi kan ta i bruk, eller at havbruk til havs kan komme i gang. Så er det også sånn at innenfor det som er definert som produksjonsområde, så er det gode muligheter allerede i dag for å prøve ut havbruk i langt mer åpne områder enn det som vi tradisjonelt har hatt. Det skjer jo faktisk as we speak, sånn at det er ikke sånn at vi står helt fast, men jeg setter fart. Jeg vil også kunne informere Stortinget på egnet måte når vi har en tidsplan, og dette arbeidet har høy prioritet hos meg. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Linda Ofstad Helleland. Helleland. Ja, president, vi skulle gjerne hatt et ja eller nei til om statsråden ønsker å sette i gang med midlertidig tillatelse for havbruk til havs. Men så vil jeg også spørre om de motstridende interesser som da statsråden nå skal prøve å forene. Fiskerinæringen, de bidrar til over 18 000 årsverk langs kysten vår, og de opplever jo, nå hører vi, at fiskeområdene deres er under press. Ikke minst så vi også det i høringen av tildeling av havvindområder. Nå vet vi jo at regjeringen er forsinket med utlysning på grunn av intern uenighet i regjeringen om kabel, men det krever jo noe klokskap for å sikre den sameksistensen vi er avhengig av, for at ikke vi skal tape det verdiskapingspotensialet. Så hvordan har ministeren fulgt opp arbeidet i samarbeidsforumet for havvind, og følger han opp også arbeidet med et havdialogforum for å sikre tettere dialog mellom kystkommuner, næringsliv, kunnskapsmiljøer og beslutningstagere i hav- og kystspørsmål? Statsråd. President, vi skal sikre å ha god dialog. Vi har også veldig god dialog mellom de departementene som har ansvar på dette området. Og det er jo sånn at i de møtene som jeg har hatt med fiskerinæringen, så blir det flere ganger påpeket at vi også har dårlige erfaringer. De følte seg lite ivaretatt knyttet til et av de prosjektene som den forrige regjeringen landet. Sånn at her er en jobb å gjøre for å sikre god sameksistens. Og vi har også en tilnærming der vi ønsker å sjekke ut hvorvidt områder for havvind og områder for havbruk til havs kan overlappe, og at det kan også, at man kan få det til der man har felles infrastruktur, der man sørger for at man også har et mindre arealbeslag. Men hensynet til fiskerinæringen vil alltid være viktig, og mitt mål er jo at vi ikke skal komme i den situasjonen som regjering, som den forrige regjeringen gjorde, at det ligger igjen veldig dårlige eksempler på dårlig samhandling. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Geir Jørgensen. Jørgensen. Takk, president. Det er jo interessant at den samme regjeringen som nå legger ut 53 nye letetillatelser til oljeboring
samtidig går inn for en storstilt havvindutbygging med klimaargumentet først. Begge disse satsingene tar av havet. Det samme gjør planene nå om å legge ut 56 000 kvadratkilometer til nye skytefelt, og på toppen av dette så kommer planene om havbruk til havs. Det høres ofte at vi må gi næringslivet og de som har investert forutsigbarhet. Og da blir spørsmålet til statsråden her, når alle disse arealkrevende planene ser ut til å bli realisert, hvor blir det av forutsigbarheten for den tradisjonelle, konvensjonelle hvitfisknæringen som tar på areal plan for plan? Statsråd. President, for meg er det helt avgjørende at vi klarer å ivareta den tradisjonelle hvitfisknæringen når det skjer utvikling av nye næringer og at andre interesser i havet kommer til. Og jeg mener at vi har et godt utgangspunkt, vi har en god forvaltning, vi har en sterk tradisjon for å få til sameksistens. Men vi har også eksempler på hvor dårlig det går når den sameksistensen ikke utøves. I regjeringen så har vi en veldig god dialog og et godt samarbeid på tvers av de ulike departementene som har ansvar. Og i min rolle som fiskeri- og havminister så ligger det tungt på meg at vi må klare å gjøre det her på en best mulig måte, sånn at vi ikke fortrenger fiskerinæringen. Jørgensen? Ja, takk for svaret. Så skal jeg gå til det som var hovedspørsmålet her fra representanten Grotle om havbruk til havs. Nå har vi fått de første offshore havbruksinstallasjonene, blant annet en havfarm som ligger i Hassel i Nordland, hvor det da i de to utsettene som man har hatt, har hatt svært stor dødelighet, nesten opp mot 30%. Dette er et stort problem, ikke bare for offshore havbruk, men for hele næringen. I 2020 så ble det altså registrert 52 millioner individer død laks i denne næringen, dette tall fra Veterinærinstituttet. Og så ser vi samtidig at regjeringen i Hurdalsplattformen åpner for at man skal se på flere kriterier for dette trafikklyssystemet som i dag er utelukkende lakselus. Vil dødelighet kunne være et kriterie i et nytt system? Statsråd. President, vi vil vurdere flere kriterier. Det som handler om fiskehelse vil være et viktig kriterium for oss å vurdere. Så er det sånn at kravene til det som skal være kriterier i trafikklyssystemet er ganske stor, fordi at de må faktisk kan fungere i et system som skal ha en objektivitet i seg, det skal være målbart, sånn at det er mange ting som må på plass for at vi kan lande hva som skal være de nye kriteriene i trafikklyssystemet. Men for meg er det helt grunnleggende at det som er det viktigste systemet vi har for å sørge for at fremtidig vekst kommer i de områdene der miljøbelastningen er akseptabel, det må vi utvikle videre. Vi må være trygge på at det er et system som fungerer, som alle parter kan forholde seg til, som er rettferdig, og som gjør at vi oppnår målet at den veksten vi får til er bærekraftig. Neste hovedspørsmål stilles av representanten Christian Tybring-Gjedde. President, gjenoppbygging av Forsvaret var en av hovedsatsingene den regjeringen Fremskrittspartiet var en del av, og innkjøp og innfasing av nytt materiell og våpensystemer ble gjennomført i alle forsvarsgrenene. I tillegg ble det igangsatt en rekke reformer og omstrukturering internt i mange av Forsvarets avdelinger. Sjøforsvaret gjennomfører generalmønstring når fartøy skal settes i operativ drift. Det gir status for fartøyet, for mannskaper og materiell. Det samme er også blitt gjort i andre deler av Forsvaret. Stortinget informeres i dag gjennom regjeringen og forsvarssjefens årsrapport. De er kun stykkevis og delt innblikk i Forsvarets totale kapasiteter og behov. Brigademønstringer vil vise tydelig hvilke kapasiteter Forsvaret har, og Stortinget vil bli bedre informert både med hensyn til materiell, personell organisering og de målene som er satt.
En generalmønstring vil påvise eventuelle mangler, og de vil bli klarlagt og vil kunne korrigeres. Det vil være nyttig for Stortingets arbeid, og samtidig gi Forsvarskommisjonen, som nå er nedsatt, en mulighet til å vurdere om status i forhold til fremtidige behov og planer. Den sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa er i dag mer utfordrende enn på lenge, og det er avgjørende at man kan dokumentere at forsvarskapasiteter og kapasiteter er i henhold de forutsetninger som er lagt av Stortinget. En generalmønstring vil også vite hvor manglene er, og det vil også vite om man kan trenger ekstra bevilgninger til Forsvaret for rett og slett å nå de målene som man har satt. I dag finnes det ingen sånn mekanisme. Man går fra budsjett til budsjett og revidert budsjett, men målene behøver ikke nødvendigvis å nås, og det kommer ikke ekstra penger for å nå de målene man har satt, og det er veldig uheldig, president. Så mitt spørsmål til statsråden er om han ser behovet for å foreta en generalmønstring i hele Forsvaret, og vil han ta initiativ for å iverksette dette? Statsråd Odd Roger Enoksen. President, det er et godt spørsmål som stilles. Stortinget, forsvarssektoren styres etter langtidsplaner som legges for 4 år i gangen, hvor investeringer besluttes av Stortinget på slutten av en periode, for så skulle gjennomføres i neste periode. Det er denne statsråden og den oppfatning at det er et system som egner seg litt lite også i forhold til å ivareta behovet for endringer som kommer underveis, etterslep eller ting som man ser må justeres. Det er en av årsakene til at regjeringen nå tar sikte på å fremme en sak for Stortinget tidlig i denne perioden, nettopp for å kunne se på om det er nødvendig å gjøre justeringer, men selvfølgelig også for å fremme de endringer som denne regjeringen varslet i Hurdalsplattformen for Stortinget, der det er nødvendig å gå til Stortinget med den type saker. Så til spørsmålet om å få en helhetlig vurdering av status i sektoren. Det er et omfattende arbeid å skulle gjøre det. Men den sikkerhetspolitiske situasjonen er absolutt sånn at det er nødvendig å både for Forsvaret, for Stortinget og for regjeringen å ha en god oversikt over situasjonen til hver tid, hvilke endringer som kan være formålstjenlig å gjøre. Sånn at om vi ikke kaller det for generalmønstring, så er jeg i alle fall innstilt på å vurdere behovet eller muligheter for å rapportere til Stortinget på en enda bedre måte enn det som vanligvis gjøres. Det bringer det. Ja, takk til statsråden, president. Takk til statsråden på et veldig klokt og fornuftig svar. Jeg har et tilleggsspørsmål som går på noe av det samme, som bare på en måte markerer at dette er et sånt behov, og det gjelder brigaden i Nord-Norge, som i flere år har fått tilført materiell i ulike kategorier. Men det er flere prosjekter som har blitt utsatt, og derfor er det vanskelig å finne svar på hva materiellstatus er. Så det jeg ønsker å vite er, hva er faktisk materiellstatus? Og jeg vil tro at en generalmønstring ville avsløre hva materiellstatus, så da hadde jeg ikke trengt å stille dette spørsmålet, men jeg stiller det nå, når det ikke en sånn mønstring har funnet sted. Statsråd Enoksen. President, jeg kan ikke umiddelbart svare på hva som er status på materiellstatus i Brigade Nord på det som representanten spør om. Det må jeg eventuelt få lov å komme tilbake til. Men det å ha en god oppfølging i forhold til langtidsplanen og de investeringer som er vedtatt, er selvfølgelig et ansvar som ligger tungt både på forsvarssektoren og på departementet. Så det kan jeg betrygge representanten om at det er et av mine ansvarsområder. Det er nettopp å følge opp de beslutninger som blir gjort i Stortinget, og at de gjennomføres i tråd med det. Men det fratar ikke hverken meg, departementet eller forsvarssektoren eller Stortinget også om å gjøre omprioriteringer eller justeringer når man eventuelt ser at det skulle være behov for det. Det er også en mulighet man har i den årlige investeringsproposisjonen som blir lagt frem for Stortinget på våren, og hvor det da også rapporteres om status i forhold til de anskaffelser som er på gang. Neste oppfølgingsspørsmål stiller seg representanten Hårek Elvenes. Elvenes. President, i 2013, da regjeringen Solberg overtok, var Sjøforsvaret inne i en veldig alvorlig situasjon.
Fartøy lå ved kai, det manglet besetninger, det manglet reservedeler, man plukket deler fra enkelte skip og brukte på andre. Ordet kannibalisering er bebrukt om den situasjonen som Sjøforsvaret var i. I statsbudsjettet i 2016 så bevilget regjeringen Solberg ca. 330 millioner kroner til ekstraordinært vedlikehold til Sjøforsvarets fartøyer. Dette drøppet jo også på den maritime industrien, og daværende forsvarsminister Ine Marie Eriksen sa jo at dette var en vinn-vinn-situasjon. Altså, dette tjente både Sjøforsvaret, og det tjente mange lokale industribedrifter. Spørsmålet til ministeren er, hvilke positive effekter ser ministeren av det intensiverte vedlikeholdet som regjeringen Solberg gjennomførte og som er videreført i to langtidsplaner? Og har regjeringen til hensikt, nåværende regjering, til hensikt å videreføre den høye vedlikeholdsinnsatsen? Statsråd Enoksen. President, det er et faktum at det har skjedd en betydelig styrking av forsvaret de siste årene. Og det har jeg i ulike sammenhenger gitt honnør til den forrige regjeringen for at man har tatt tak i en del utfordringer som har med et etterslep som har vært i forsvarssektoren over mange år. Denne regjeringen har som ambisjon å styrke det ytterligere. Det er tydelig signalisert i Hurdalsplattformen. Det er også vises også i budsjettet for 2022, som er styrka i forhold til det den forrige regjeringen la fram. Så det er åpenbart våres ambisjon fremover. Og så er representanten Elvenes vel kjent med at vi står overfor svært store investeringer også i tida fremover. Det er ubåter, det er den maritime flåten, det er helikopter, det er stridsvogner. Vi har mange områder som vi skal gjøre materiellanskaffelser på. Men ikke desto mindre, så er det minst like viktig å vedlikeholde og ta vare på det utstyret som vi har. Det gir også muligheter for industrien til et utstrakt samarbeid mellom forsvarssektoren og norsk industri. Det ønsker vi også å legge til rette for. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Margaret Hagerup. Hagerup. President, vi er fremdeles i en pandemi. Heldigvis faller ledigheten og flere kommer i jobb. Nå er det viktig å fortsette Solberg-regjeringens arbeid med kompetansereformen Lære hele livet for å sikre at vi har rett kompetanse på rett plass for å styrke konkurransekraften i årene som kommer. NHOs kompetansebarometer melder om at 6 av 10 medlemsbedrifter mangler arbeidskraft med rett kompetanse. Så det haster. Vi må legge til rette for at den enkelte kan velge å ta utdanning, og at det finnes nok relevante og fleksible utdanningstilbud som kan kombineres med jobb. Det første er adressert ved å gjøre Lånekassen mer tilgjengelig for voksne som ønsker å ta utdanning. Det andre handler om å gjøre det enklere for institusjonene å opprette studiepoenggivende utdanning med egenbetaling rettet mot arbeidstakerne. Endringer knyttet til å kunne gjenbruke innhold fra ordinære studietilbud for å utvikle utdanningstilbud med egenbetaling har vært viktig for å gjøre det enklere å få på plass flere tilbud. Denne uka meldte imidlertid statsråden at de varslede endringene i egenbetalingsforskriften, som skulle trådt i kraft fra 1. januar i år, er utsatt til neste år. Det er interessant å vite mer om vurderingene som er gjort bak denne beslutningen, som gjør at den velger å utsette nye regler om egenbetaling. Så kan statsråden redegjøre for de eventuelle endringene regjeringen vurderer knyttet til egenbetalingsforskriften, og videre om deler av forskriftsendringene som omhandler muligheten for å gjenbruke undervisningsopplegg kan gjennomføres som planlagt. Statsråd Olaug Borten Moe. Ja, takk, president. Jeg tror målet deler vi alle sammen, knyttet til både fleksible utdanningsløp, mulighet til å koble seg på å ta etter- og videreutdanning for godt voksne aldersgrupper senere i utdanningsløpet, mobilisere en større del av befolkningen knyttet til tett i kompetansehullene som vi helt åpenbart kommer til å ha fremover i det norske samfunnet. Det er jo et tema som står svært høyt på min agenda, og som vi allerede har fattet en del vedtak for å få på plass, blant annet gjenåpning av campus på Nesna og en betydelig opptrapping innenfor spesialisering av sykepleie og antall sykepleiestudenter rent generelt.
Når det gjelder den forskriften som representanten henviser til, så er det mitt inntrykk at det gikk fort i svingene ved forrige regjering sitt arbeid med den. Vi har fått inn svært mange tilbakemeldinger fra sektoren knyttet til at det er vanskelig å håndtere, at det faktisk til og med kunne virke kontraproduktivt knyttet til de takene man satt på egenbetaling. Det er ting som vi har behov for å vurdere nærmere og se på før vi eventuelt velger å iverksette den sånn som den forelå fra forrige regjering, eller at vi velger å gjøre endringer i forskriften ved neste sving. Det må vi komme tilbake til. Hagerup. Takk, president. Ja, det forundrer meg jo ikke at sektoren ikke har dårlig tid, men det forundrer meg litt at statsråden ikke har dårlig tid for næringslivet. Det er jo de som melder dette behovet, der en har arbeidstaker som ikke får den rette kompetansen. Og da er det tankevekkende at det første regjeringen gjør er å utsette noe som kan utfordre universitet- og høyskolesektoren til å åpne for denne type utdanningsløp. For det finnes i dag for å få videreutdanningstilbud rettet mot næringslivets behov, og de trenger skreddersøm, både gjennom små og store fleksible program som kan kombineres ved siden av jobb og familieliv. Norsk arbeidsliv stiller høye krav til arbeidstakernes kunnskap og kompetanse, og det er jo også et av våre fremste fortrinn. Og vi må da sørge for muligheten for oppdatert og formalisert kompetanse, og det må finnes et tilbud som treffer alle. Og dette haster, også i universitets- og høyskolesektoren. Så derfor vil jeg spørre statsråden, hvordan vil regjeringen sikre at høyere utdanning blir tilgjengelig for personer som allerede står i arbeid, og at universitetene og høyskolene lettere kan opprette utdanningstilbud for de som står i jobb? Statsråd Bartmo. President, jeg er oppriktig usikker på om den forskriften forrige regjering vedtok ville ha virket etter de hensiktene som representanten her redegjør for. Jeg tror tvert imot at det er en ganske stor sjanse for at den kunne ha virket kontraproduktivt, at du ville ha fått et mindre utbud av akkurat de utdanningsløpene og utdanningsmekanismene som her etterspørres. Det er i midlertid noe som jeg og regjeringen har behov for å gå litt djupere inn i og vurdere, og derfor så valgte vi å utsette denne forskriftsendringen. Hva ellers gjelder det med den mer generelle problematikken, så har vi både varslet en full gjennomgang av universitets- og høyskoleloven. Vi kommer til å gå gjennom finansieringssystemet. Finansieringssystemet for sektoren kommer til å være, tror jeg, helt sentralt for hvordan man klarer å nå de målene og behovene for som samfunnet har for etter- og videreutdanning. Og så handler det selvsagt om å se på både dimensjoneringen og oppsettet knyttet til systemene våre for høyere yrkesfaglig utdanning og fagskolesystemet. Alle de tingene er varslet i Hurdalsplattformen, og alle de tingene kommer til å bli presentert for Stortinget i løpet av neste år og året deretter. Den muntlige spørretimen er nå omme, og vi går til sak 2, ordinær spørretime. Det blir noen endringer oppsatte spørsmålslisten, og presidenten viser i en sammenheng til elektronisk spørsmålslisten i salappen. Spørsmål 1 er fra representanten Bjørnar Moxnes til statsministeren, som er overført av til arbeids- og inkluderingsminister Hadia Tajik. Moxnes. Moxnes. President, i valgkampen la Arbeiderpartiet fram en 100-dagers plan med 40 forslag som den nåværende statsministerens parti ville jobbe for at en ny regjering la fram innen 100 dager. 22. januar så har Støre-regjeringen sittet i 100 dager. Deler av planen er gjennomført, mens flere punkter bare er fulgt opp delvis eller i liten grad. Mye burde vært gjennomført. Hvordan vil Arbeiderpartiet og regjeringen sikre den handlekraften som trengs for å oppfylle 100-dagersplanen? Og når ser regjeringen for seg at 100-dagersplanen vil være oppfylt? Hadia Tajik. Gode president, takk for spørsmålet og anledningen til å snakke om Arbeiderpartiet sin politikk. Som representanten Moxnes sikkert er kjent med, så er det jo Hurdalserklæringen som regjeringen har lagt frem for Stortinget at vi skal regjere på. Men der finner representanten naturlig nok Arbeiderpartiet og Senterpartiet sine viktigste saker. Og jeg snakker gjerne om hvordan regjeringen har brukt de snart første 100 dagene sine. For eksempel så har vi jo lovt mer rettferdige skatter, der de som har mest skal betale mer i skatt, inkludert at vi skal skjerme de med inntekter under 750 000 kroner, og det løftet har vi holdt.
Vi lovte en dobling av fagforeningsfradraget, president. Det har vi lagt frem. Det er vedtatt av Stortinget at skal bli gjennomført. Vi lovte også en økning av pendlerfradraget, slik at egenandelen skulle ned til 15 000 kroner. Men president, her er jeg nødt til å melde at vi overoppfyller. Egenandelen er nå enda lågere. Den er på 14 000 kroner, altså en tusenlapp mer enn det vi egentlig hadde lovt. Og det betyr noe for lommeboka, president. Det betyr noe for hverdagens utgifter for de ganske mange vanlige levde livene rundt om i landet. Og det samme gjelder også for reduserte barnehagepriser med 2800 kroner, som også er foreslått og vedtatt i Stortinget. Det betyr mer rettferdighet, det betyr mer sosial fordeling. Det viser veldig tydelig at landet har fått en arbeiderpartiledet regjering som også har gitt landet en ny kurs. På mitt eget felt, president, så har det også skjedd viktige endringer. Storrengjøringer i arbeidslivet er i gang. Forslaget om å fjerne den generelle adgangen til midlertidige ansettelser, det er lagt frem. Forslaget om å gjeninnføre kollektiv søksmålsrett, det er rett rundt hjørnet. Det kommer snart, president. Forslaget om å stramme tydelig inn på bruken av innleid arbeidskraft, det er nå ute på høring. Det samme gjelder det å styrke retten til heltid. Det har vi også sendt ut på høring. Og i lag med vennene våre i SV, så har vi gått løs på de usosiale kuttene fra Høyre og deres venner. Vi har gjeninnført feriepenger for arbeidsledige. Vi har rettet opp igjen kuttene i brillestøtten til barn. Vi har også hindret at folk på arbeidsavklaringspengeordningen har falt ut av ordningen under pandemien. President, i dag er det onsdag. På lørdag så har regjeringen sittet i 100 dager. Og denne regjeringen her, den jobber fulle uker, så her kan det fortsatt komme leveranser i form av forslag. Men de virkelige endringene, det er de som blir skapt nært folk over hele landet, og at de kan se at det nå er en tydelig ny retning for landet. At det er en regjering som har andre prioriteringer enn Erna Solberg, som gjorde de rikeste enda rikere. Og den handlekraften der, den tror jeg med trygghet kan love på vegne av statsministeren at fortsatt skal prege denne regjeringen sitt arbeid og fremover. Moxnes. President, man skal lytte til selvskryt. Det kommer gjerne fra hjertet. Rødt støtter mange av punktene i 100-dagersplanen, og det er bra at regjeringen leverer gode forslag. Sist nå, med å skulle hive ut bemanningsbyråene fra byggeplassen rundt Oslofjorden, viktig. Men så er mange utålmodige. I høst gjorde venstresiden et rekordvalg med et historisk sterkt flertall for en ny og mer rettferdig kurs for landet, sånn som det står i Hurdalsplattformen. Det står 100 mandater bak skiftet, som regjeringen i større grad kunne mobilisert for å sikre handlekraft for renholdere, taxisjåfører, for alle som trenger en tannhelsereform og sterk felles velferd i hele landet. Så spørsmålet blir, hvordan vil regjeringen bruke det store flertallet for å sikre mer kraft og tydeligere retning gjennom perioden? Patrick. God president. Jeg må innrømme at denne skryten her, den kom også fra hjernen. Det kan godt hende at hjertet var involvert, for det er jo klart at dette er saker som betyr noe for veldig mange mennesker rundt om i landet vårt. Og så må jeg minne om, president, at Rødt er jo det eneste partiet som gikk til valg på at de ikke ville i regjering. At de ikke ville ha makt, at de ikke ville ha ansvar. Så er det jo sånn, president, at regjeringen er utøvende myndighet, det vet jo Moxnes. Og det er i den utøvelsen handlekraften ligger, i det å kunne jobbe frem og legge frem forslag som betyr noe for de vanlige levde livene rundt om i landet. Det har vi jo vist at vi gjør. Vi har vist det på sentrale områder. Vi har vist at vi følger opp store deler av det som utgjør 100-dagersplanen. Og jeg minner om, president, at det jo fortsatt også er noen dager igjen på å levere en del av det som representanten etterspør. Og når representanten selv sier at det er en del ting i 100-dagersplanen han kan støtte, så synes jeg det er gledelig. Det håper jeg at det også andre partier kan gjøre. Moxnes? President, Rødt setter makt og innflytelse foran posisjoner. Det er vår posisjon. Vi ønsker å få til stor forandring i Norge, og vi ønsker også å presse og dytte regjeringen i riktig retning for å få gjennomført den forandringen som et stort flertall har stemt fram i høstens valg. Et eksempel på det er løftene som ble gitt fra flere hold om gratis tannhelse. Her får bare noen få årskull 50% rabatt. Eller det å omfordele fra dem som kjøper de dyreste elbilene til dem som bor i deres land uten noen reell mulighet til å bruke elbil. I går så ble Støre sitert til VG på at det var aldri målet å komme i mål.
at det aldri var målet å komme i mål med alle 100-dagersplanene. Men valgløfter som er konkrete og har en tidsfrist, de forplikter. Så hvordan vil regjeringen levere forslag på de punktene som ikke ble prioritert i budsjettet? Tajik? Gode president. Representanten fra Rødt må jo selvfølgelig mene at posisjon er uviktig, men posisjon har også noe med makt å gjøre. Og jeg bare registrerer at partiet Rødt har valgt å gå til valg på at de ikke vil ta det ansvaret som utøvelse av makt og innebærer ved å sitte i regjering, ved å utarbeide forslag, ved å legge det frem, sånn som Arbeiderpartiet og Senterpartiet har gjort da i mye samarbeid med SV på Stortinget. Det er som sagt på lørdag at 100-dagers datoen går. Det betyr at jeg tror vi kan regne med at det er noen saker til som vil kunne bli levert i løpet av de neste dagene også. Det har vært viktig, både for meg og for alle andre som har stått med den 100-dagersplanen i hånda, delt den ut, vært opptatt av den, få den gjennomført, og ikke minst alle de som har tatt den imot og hatt forventninger til oss, at dette er noe vi kommer til å prioritere, og det kan jeg forsikre om, president, at det gjør vi, og det viser også Hurdalserklæringen, fordi majoriteten av det som står i 100-dagersplanen gjenspeiles også i regjeringens plattform. Neste spørsmål er fra representanten Anna Molberg til arbeids- og inkluderingsminister Hadia Tajik. Molberg. President, regjeringen har varslet at kollektiv søksmålsrett for fagforeninger ved ulovlig innleie skal gjeninnføres. Dette innebærer at både medlemmer og ikke-medlemmer kan oppleve at fagforeningen går til søksmål på vegne av deres arbeidsforhold. Ser statsråden noen betenkeligheter med at en fagforening kan ta ut søksmål på vegne av noen som kanskje ikke ønsker det? Statsråd Hadia Tajik. God president. Undersøkelser tyder på at det forekommer brudd på reglene om innleie fra bemanningsforetak i deler av arbeidslivet. Og sånne brudd er jo uheldige, ikke bare for den enkelte arbeidstakeren, men det kan også ha samfunnsmessige konsekvenser. Og det er noe av grunnen til at regjeringen har varslet at kollektiv søksmålsrett for fagforeninger ved ulovlig innleie, at det er noe som skal innføres igjen, på samme måte som den retten fanns også tidligere. Og forslaget er en del av en samlet politikk som handler om å fremme faste ansettelser direkte i virksomhetene, styrke det organiserte arbeidslivet, bekjempe sosial dumping og arbeidstidskriminalitet. Og det er jo den særlige maktubalansen som finnes i forholdet mellom en innleid på den ene siden og innleievirksomheten og bemanningsforetaket på den andre siden, som også er med på å skape behovet for kollektiv søksmålsrett. Dette er arbeidstakere som gjerne har kortvarige kontrakter, og som i frykt for å miste nye oppdrag kan være engstelige for å ta opp saker som handler om brudd på regler, eller at helse, miljø og sikkerhet ikke er tilstrekkelig ivaretatt. Jeg har i hvert fall selv møtt folk som forteller at de har kvidd seg for å ta opp at de ønsker å drive med fagforeningsarbeid, fordi de har vært innleide, og de har vært redde for å miste oppdrag hvis det blir kjent på virksomheten at de ønsker at flere skal være organisert. Og vi vet jo også at få blant de innleide er organisert, og det kan på mange måter være krevende å gå til søksmål på egen hånd. Og jeg tror ikke vi kan forvente at ulovlig innleie blir utfordret av uorganiserte med kortvarige innleieforhold som er bekymret for kontrakten sin. Til det som representanten Molberg tar opp, så vil jeg jo understreke at vi er godt kjent med argumentet om at ikke alle som er innleid nødvendigvis ønsker et søksmål om ens eget innleieforhold. Det har selvfølgelig også vært vurdert. Når vi likevel ønsker regler her, så handler det blant annet om at bruken av innleie har konsekvenser for hele arbeidslivet. Kollektiv søksmålsrett skal ivareta hensyn og utøve den enkelte innleide sine interesser i en konkret sak. Det handler til syvende og sist om hva slags arbeidsliv det er vi ønsker å ha. Og ikke minst å kunne beskytte den enkelte mot å måtte stå i et sånt søksmål selv, som også kan være en svært belastende situasjon. Og man må ikke glemme at en sånn regel i en hovedsak antas å være en fordel for den innleide. Det er en oppfølging fra fagforeninger og siden som kan bidra til at man blir fastansatt, eller at man får erstatning som arbeidstaker. Og det er grunn til å tro at den innleide og fagforeningene i de aller fleste tilfellene også vil ha felles interesse i å avklare om innleieforhold er ulovlig eller ikke. Og det er noe av grunnen til at regjeringen mener at forslaget er både nødvendig og velbegrunnet.
Molberg. President, jeg takker for svaret. Jeg forstår også innvendingene statsråden har til dette, men det var jo en grunn til at regjeringen Solberg fjernet adgangen for at fagforeninger kunne ta ut søksmål. Bakgrunnen for det var ganske enkelt at det er betenkelig at en annen enn den søksmålet gjelder kan gå til sak på vegne av noen som kanskje ikke ønsker det. Advokatforeningen har vært helt tydelige på at en slik regel det kan bryte med retten til rettferdig rettegang, og det kan bryte MK artikkel 11 om negativ organisasjonsfrihet. President, representanten Mimir Kristiansson har tidligere i denne sal referert til forfatteren Franz Kafka, og jeg tillater meg å gjøre det samme. Og jeg minner om at Kafka har skrevet en hel roman om hvordan det er for et menneske å oppleve å være en del av en rettsprosess som man ikke har bedt om. Vil statsråden i det minste vurdere å moderere forslaget slik at kun de som er medlem av fagforeningen blir omfattet av søksmålet? Statsråd Tajik. God president, når representanten Molberg minner om at det var en grunn til at forrige statsminister fjernet denne bestemmelsen, så vil jeg minne representanten om at det var en grunn til at det ble innført i utgangspunktet. Representanten Molberg refererer til ett høringsinnspill fra en aktør, men jeg er jo nysgjerrig på hva representanten Molberg og partiet Høyre mener om for eksempel Arbeidstilsynet og Petroleumstilsynet, som veldig tydelig i sine høringsinnspill gir tilbakemelding om at det er vanskelig å føre tilsyn med lovgrunnlaget for innleie. At det er vanskelig å oppdage forhold som handler om ulovlig innleie. At de ønsker kollektiv søksmålsrett velkommen som et virkemiddel. Og jeg skulle gjerne også likte hvis representanten Molberg tenker om at for eksempel en viktig og seriøs aktør som Statsbygg selv forteller at når de har hatt en gjennomgang av 40 av sine kontrakter, så har det vist seg at i 50% av tilfellene så var det selv for deg vanskelig å redegjøre for lovgrunnlaget for innleieforholdet. Viser ikke det på en veldig tydelig måte at det er behov for at man har større systematikk omkring oppfølgingen av ulovlig innleie? Molberg til oppfølging. President, jeg synes jo advokatforeningen også er en særskilt tung instans som man bør legge vekt på, særlig når det kommer til de prinsipielle sidene av dette spørsmålet. Og la meg presidere, president, statsråden og jeg deler ønsket om å slå ned på useriøse aktører i arbeidslivet og ulovlig innleie. Og det er jo i dag mange måter vi kan forfølge dette på. Blant annet så kan økt tilsyn være en mulighet, og den enkelte kan gjennom sin fagforening også få rettslig bistand til å gå til søksmål. Og domstolene har heller ikke avvist at fagforeninger kan fremme søksmål etter de alminnelige reglene i tvisteloven på vegne av sine medlemmer. Så mitt siste spørsmål til statsråden er, hvorfor anser ikke regjeringen dagens virkemidler å være tilstrekkelig når alternativet er å innføre en regel som kan oppleves ganske inngripende for den som ikke ønsker å saksøke arbeidsgiveren sin? Statsråd Tajik. God president, jeg må innrømme at jeg synes det er litt provoserende når en representant fra Høyre sier at dette kan man løse med økt tilsyn. Altså har hun ikke lest årsrapportene til Arbeidstilsynet gjennom de siste årene mens Erna Solberg har sådd i regjering. Har hun ikke sett at det har vært en utvikling der som ikke nødvendigvis gjør det enklere å oppdage forhold som ulovlig innleie? Det er også ganske provoserende å høre representanten Molberg snakke om at fagforeningene kan ha en rolle i stedet for gjennom kollektiv søksmålsrett. Når forrige regjering jo gjorde det dyrere å være fagorganisert gjennom de 8 årene som de styrte dette landet, mens vi også har styrket fagforeningene sin posisjon ved å foreslå å doble fagforeningsfradraget nå i løpet av 2 år. Det er klart at det organiserte arbeidslivet er en del av førstelinjeforsvaret mot useriøse virksomheter, og kollektiv søksmålsrett vil være med på å styrke det. Og jeg har lagt stor vekt på de tilbakemeldingene vi har fått fra våre egne tilsyn, Arbeidstilsynet og Petroleumstilsynet, som etterlyser og sier at dette vil være et viktig virkemiddel. Spørsmål 3 er utsatt, og vi går derfor til spørsmål 4, så er fra representanten Mimir Kristiansson fra Rødt til forsvarsminister Odd Roger Enoksen. Kristiansson, vær så god. Takk for det, president. I Arbeiderpartiets 100-dagersplan for en ny regjering står det at regjeringen skal legge fram forslag om å avslutte privatiseringen av renholdet i Forsvaret innen 100 dager. Hva er status for dette forslaget, og kan regjeringen garantere at det vil skje gjennom virksomhetsoverdragelse i samråd med fagbevegelsen og på en måte som ivaretar de ansattes rettigheter og bedre renholdet i Forsvaret? Statsråd Enoksen. President, la meg
først påpeke at regjeringen sitt grunnlag for det arbeidet vi gjør er Hurdalsplattformen. Arbeiderpartiet har en 100-dagersplan, men det, når det er sagt, så slår Hurdalsplattformen fast at renholdstjenesten skal tilbakeføres til Forsvaret med bruk av egne ansatte. Det arbeidet er godt i gang i Forsvarsdepartementet. Det er omfattende arbeid. Derfor har det ikke vært mulig å gjort det i løpet av de første 100 dagene. Forsvarsbygg vil ivareta oppdraget med å med støtte fra øvrige etater så vil de få oppdraget med å gjennomføre dette etter at alle utredninger er gjort i Forsvarsdepartementet. Så det arbeidet er nå godt i gang. Jeg kan forsikre om at de personellmessige forhold blir ivaretatt, og at både rettigheter og plikter til berørt personell blir ivaretatt i tråd med lov og avtaleverk. Herunder også forhold knyttet til virksomhetsoverdragelse. President, renhold i forsvarssektoren det omfatter om lag 1 million kvadratmeter. Dette gjør at oppdraget er en av de største renholdsleveransene i Norge. Det er mange som er berørt, det er mange avtaler det er snakk om som skal sies opp og erstattes med egne ansatte. Så tilbakeføring av renholdet til forsvaret krever derfor grundig planlegging for å sikre en god overgang til ny ordning, og hvor da krav til både kvalitet og effektivitet blir ivaretatt på en god måte. Kristiansson? President, takk for det svaret fra statsråden, og jeg er glad for at regjeringen i Hurdalsplattformen har gjort det klart at dette, at renholdet i forsvaret skal tas tilbake. Dette er jo en privatiseringsprosess som har vært så ulykkelig at flere bygg i forsvaret måtte stenges fordi de var for skittne, og så ulykkelig at den foregående forsvarsministeren Frank Bakke-Jensen fra Høyre på et tidspunkt tok tilbake renholdet på sine egne kontorer fordi han ikke var fornøyd, mens ISS altså fortsetter å vaske for resten av forsvaret. Men det er jo en grunn, president, til at vi er utålmodige, ikke bare i Rødt, men også blant de som arbeider med renhold i forsvaret, og jeg vil jo bare prøve å spørre statsråden igjen, når er det mulig å forvente at det kan komme en beslutning som sikrer at disse blir tatt tilbake i offentlig regi? Statsråd Enoksen. President, beslutningen ble tatt i Hurdalsplattformen, og arbeidet er godt i gang. Men det må, jeg vil be om respekt for at også i den type avtaler som er inngått, så er det både oppsigelsestider og forhold som skal ivaretas i forhold til de ansatte som jobber i disse bedriftene som i dag har oppdraget. Så dette er nødvendigvis en sak som måtte ta noe tid. Så vil ikke jeg gi meg ut på å karakterisere arbeidet til de selskapene som har hatt disse oppdragene. For regjeringen så er det et mål om å øke både kvalitet, og det skal gjøres med egne ansatte. Det blir gjennomført, iverksatt, så raskt som overhovedet mulig. Det arbeidet ble faktisk påbegynt i departementet nesten på dag 1 etter regjeringsskiftet. Men som sagt, dette er et type ting som tar tid. Det er et stort, omfattende arbeid. Det er et stort areal. Det er mange kontrakter, og der er på alle disse kontraktene der også oppsigelsestid som er noe ulik. Kristiansson. Takk for det, president, og takk nok en gang for svaret. Jeg er ikke i tvil om at regjeringen gikk raskt i gang med dette arbeidet. Det er jo helt riktig som statsråden påpeker at i sånne kontrakter er en viss oppsigelsestid, og det er jo derfor det er litt underlig å forelegge for velgerne at det skal kunne gjøres innen 100 dager, men det forstår jeg at det ikke er statsråden som skal lastes for ettersom han kommer fra Senterpartiet. Det konkrete spørsmålet i denne sammenhengen er jo hva er noe tid? Altså, hva er den tidsfrist man har å vente på, hvilke oppsigelsestider er det vi snakker om, når er det vi kan forvente at dette løftet som regjeringen, både Senterpartiet, Arbeiderpartiet og Hurdalsplattformen har kommet med, kan bli gjennomført. Statsråd Enoksen. President, jeg tror jeg skal unngå å datofeste det, for det har jeg faktisk ikke oversikt over de ulike avtalene, hva tid det kan overdras og ivareta seg av egne ansatte. Så, president, mitt svar må på dette må bli så raskt som det er praktisk mulig. Det er regjeringens mål, og det er det vi arbeider utifra. Spørsmål 5 er fra representanten Hårek Elvenes fra Høyre til forsvarsminister Odd Roger Enoksen. Elvenes, spørsmål. President, rett på sak. Når vil regjeringen gjennomføre punktet i Hurdalsplattformen om å flytte et tilstrekkelig
antall Bell 412 helikopter til Bardufoss for å styrke Hærens helikopterkapasitet i påvente av innkjøp av nye helikopter. Det ble litt nynorsk, men det er jo hentet fra grunnteksten, president. Og hvilke tiltak vil bli gjennomført for å kompensere for bortfallet av operativ evne for spesialstyrkene? Ja, begge målfører er veldig godt brukende i stortingssalen, så det går bra. Vær så god, statsråd Enoksen. Ja, president, representanten behersker jo også nynorsk. Godt hørtes det ut som, så det er bra. Og det er riktig, som representanten Elvenes sier, at vi har i våres politiske plattform lagt til grunn at Hærens helikopterkapasitet skal styrkes i påvente av innkjøp av nye helikopter. Og nettopp for å gjøre Hæren bedre i stand til både å trene og øve på utnyttelse av helikopterstøtte i operasjoner. Som Hurdalsplattformen også sier, så vil det være nødvendig å gjøre en nærmere vurdering før regjeringen bestemmer seg for en konkret tidsplan og omfanget av en sånn flytting. Den vurderingen er vi allerede i gang med i Forsvarsdepartementet. Når dette er klart, så vil vi informere Stortinget på egnet måte om antall og tidspunkt og hvordan dette gjennomføres. For det er helt opplagt at regjeringen sin intensjon og målsetting, det er en løsning som i større grad ivaretar helikopterstøtte både til Hæren og spesialstyrkene. Og det er selvfølgelig krevende når man har et visst antall helikopter å ivareta som skal fordeles på en annen måte. Uavhengig av fremtidig fordeling av dagens og nye helikopterer, så er det viktig for regjeringen å sørge for at kontraterrorberedskapen på Rygge videreføres. Det betyr at forsvaret sine helikopter skal kunne bistå politiet i skarpe operasjoner. Helikopterberedskapen på Rygge er også et avgjørende element for å løse forsvarets oppdrag innenfor maritime kontraterror. Elvenes. President, svaret kan vel kort oppsummeres som om at den som lever får se. Men det er jo noen ubestridelige faktum man må forholde seg til. Luftforsvaret er jo inne i en svært krevende situasjon. Det skal fases inn nye redningshelikopter. NH90 har jo sine velkjente problem. Nye kampfly og nye maritime overvåkningsfly. Luftforsvaret er strukken på kompetanse, både hva gjelder piloter, teknisk personell og så videre. Ser ministeren de tilleggsutfordringene luftforsvaret kan bli påført ved å eventuelt nå splitte helikoptermiljøet mellom Rygge og Bardufoss? Og hvordan har man da tenkt å iverksette avbøtende tiltak for de mer problemene som antagelig vil påføre luftforsvaret ved at man må trenge mer kompetanse? Statsråd Enoksen. President, i spontanspørretimen så ga jeg honnør til Høyre for at man har økt bevilgningene til forsvaret og styrket forsvaret. Men representanten Elvenes har jo på en glimrende måte nå illustrert at det er fremdeles store svakheter som den forrige regjeringen ikke har klart å rydde opp i forhold til de utfordringer som man, som representanten har påpekt på en særdeles god måte. Jeg trenger ikke å gjenta det. Alle disse områdene er regjeringen i gang med å jobbe med. Det er krevende, det er det ingen tvil om. Det å fordele disse helikopterne og ta noen nordover og samtidig ivareta en god beredskap innenfor kontraterror, det kan gjøres på flere måter, for eksempel med innleie av sivile helikopter på en del områder hvor det er nødvendig, og i tillegg så er det viktig å minne om at politiet har fått styrket sin helikoptertjeneste. Elvenes. President, takk for svaret. Bell-helikopterne er jo nå i ferd med å nå sin tekniske levetid. De flyr jo nærmest bokstavelig talt inn i solnedgangen. Og planen er jo at nye Bell-helikopter skal anskaffes fra 2024 og mot 2029. Nå er vi altså i 2022, så mitt enkle spørsmål til ministeren er man i rute med anskaffelsen av nye helikopter for å kunne møte den første milepælen i 2024? Statsråd Enoksen. President, det er åpenbart regjeringens ambisjon at vi skal følge den planen. Som jeg sa tidligere i debatten i dag, så tar vi også sikte på å legge frem en melding i løpet av året med noen omprioriteringer på det vi gjør. Vi, både Arbeiderpartiet og Senterpartiet, var i forrige periode opptatt av å styrke forsvaret. Og noe av kritikken som ble anført mot den forrige regjeringen var at en del kom for sent og at det var for lite. Det har for så vidt representanten selv illustrert nå gjennom de svakheter som vi ser på for eksempel dette området. Og Hurdalsplattformen er tydelig på at dette er områder som regjeringen vil prioritere
og jobbe for å forbedre. Det er også mitt utgangspunkt, det jobbes for. Og så får vi, som representanten sa, den som lever får se hva som kommer i denne meldingen som blir fremmet for Stortinget på et eller annet tidspunkt i løpet av året. Spørsmål 6 er fra representanten André N. Skjelstad fra Venstre til kommunal- og distriktsminister Bjørn Arild Gram. Skjelstad, vær så god. Takk for det, president. Senterpartiet skyver folket foran seg når ønsker å oppløse Troms og Finnmark. Det fremstår som et paradoks at Senterpartiet er motstander av regionreformen tilsynelatende kun fordi at Stortinget har fått av et vedtak som Senterpartiet var uenig i på det tidspunktet. Mens deres egen Åslaug Haga la mye prestisje i en lignende regionreform som ble skrotet av Stortinget. Er det sånn at Senterpartiet egentlig er for fylkesammenslåinger og dermed ikke prinsipiell motstander av sammenslåing av Troms og Finnmark, men motstander av måten det skjedde på? Statsråd Gram. President, i spørretimen førre vekka ble jeg langt på vei utfordret fra Venstre-representanten Bjørlo om å ikke være så opptatt av delingsprosessene, men heller stille opp for fylkeskommunene og de utviklingsmulighetene de arbeider med. Og jeg svarte at det i grunn var det siste jeg først og fremst vil bruke tid og krefter på også. Men Venstre-representanten Skjelstad følger likevel her i dag opp med nok et spørsmål om fylkesdeling, historikk og det som har skjedd tidligere. Og det vil jeg selvsagt svare på, president. Jeg vil ikke at det skal være noe tvil til Venstre, en av pådriverne for tvangssammenslåing til fylkeskommunene, at Senterpartiet står for en annen politikk. Senterpartiet stemte for ned samtlige av de frivillige kommune- og fylkesammenslåingene som ble fremmet av Solberg-regjeringen, men vi har avvist Venstres tvangsbruk. Det er en grunnleggende forutsetning for Senterpartiet at lokaldemokratiet tillegges stor vekt, ikke minst når det gjelder vurderingene om hvorvidt man skal bestå som egen enhet eller ikke. Dette ligger også til grunn for regjeringens arbeid, president. Skjelstad. President, da statsråd var styreleder i KS, møtte vi til debatt under Arendalsvekka i fjor. Blant annet var vi skjønt enige med at fylkeskommunene kunne ta på seg langt flere oppgaver enn i dag. Terje Hagen, som ledet Hagen-utvalget, var også med å understreke at det nye fylkeskommunene representerte regionene nå som kunne ta på seg større oppgaver enn den tidligere strukturen. I diskusjonen rundt oppgaver til fylkeskommunene kom Gram med en klok anmodning. Den kraften som potensielt ligger i fylkeskommunene må vi bygge videre på å utnytte. Og da legger jeg til grunn at han refererte da til den kraften som potensielt ligger da i dagens 11 fylkeskommuner. Mener statsråden at den potensielle kraften i fylkeskommunene kan referere til som daværende styreleder i KS vil bli svekket om Troms-Finnmark oppløses? Statsråd Gram. President, jeg er veldig opptatt av fylkeskommunenes rolle i norsk forvaltning og i både tjenestyting og i utviklingsarbeid. Jeg mener at fylkeskommunene er en veldig viktig aktør her, og ikke minst som en aktør i det regionale utviklingsarbeidet, bygge regionale partnerskap og utnytte regionale fortrinn. Derfor så satser jo regjeringen på fylkeskommunene på å styrke den fylkeskommunale økonomien. Vi har vist det i Hurdalsplattformen til at vi ønsker å se på oppgavefordelingen mellom blant annet statsforvalteren og fylkeskommunene og andre forhold. Vi har også pekt i tidligere svar på arbeid med regionvekstavtaler hvor fylkeskommunene blir sentralt. Jeg mener at de oppgavene vi ser for oss nå, de oppgavene som foregående regjering la til fylkeskommunene, og det vi ser for oss fremover, godt kan ivaretas og innenfor en endret fylkeskommunestruktur som det kan være muligheter for at kommer søknader om å få til president. Skjelstad. Takk, president. Jeg vil ikke helt slippe Hagen-utvalget og de oppgavene som ble foreslått flyttet til fylkene. Utvalget understreket at det var nettopp den nye fylkestrukturen som åpnet for en sånn massiv utflytting av oppgaver. Da saken ble behandlet i Stortinget høsten 2018, gikk Senterpartiet langt til å støtte Hagen-utvalget i oppgaver de foreslår å flytte ut. Her er noe som skurer. Senterpartiet nekter å akseptere premissene hvordan og hvorfor de oppgavene da kan potensielt flyttes ut, nemlig for at de gjennom større regioner, men ønsker likevel at flertall av oppgavene blir utflyttet. Mener virkelig statsråden at oppgaven i Hagen-utvalgets rapport fortsatt kunne bli flyttet ut, selv om man da velger å kunne reversere enkelte av fylkene?
Og så er det jo et paradoks, president. Det at jeg har da forutsett at statsråden har litt mer ambisiøst, men nå lander han da på at det er bare oppgaver som ligger rundt statsforvalteren som han ønsker å flytte ut. Statsråd Gram. Ja, president, det mener jeg ikke en korrekt gjengivelse av det svaret jeg nettopp ga. Jeg viste ønske om å styrke fylkeskommunens økonomi, som blant annet kan bidra til å styrke musklene i det regionale utviklingsarbeidet. Jeg viste konkret statsforvalteroppgaver, men jeg sa også at det var aktuelt å se på andre oppgaver. Jeg viste også blant annet da, til regjeringens forslag om å utvikle et system med regionvekstavtaler, hvor fylkeskommunene kan spille en viktig rolle. Men så er det jo fristende å stille et spørsmål tilbake, president, fordi at det her spørsmålet har jeg nå fått flere ganger fra representanten Skjelstad, men det fremstår som veldig uklart for meg hvilke konkrete oppgaver han snakker om, som dagens fylkeskommuner eller en justert fylkestruktur faktisk kan ivareta. Og jeg har lest Hagen-utvalget, og det er svært mye der som godt kan ivaretas med en justert fylkestruktur også. Kanskje, bortsett fra en endret flytte ansvaret for sykehusene, for eksempel, president, men det har jeg heller ikke hørt at representanten Skjelstad tar til ordet for. Og det får representanten ikke svare på nå, for nå går vi til neste spørsmål, som er fra representanten Sofie Marhaug fra Rødt til samferdselsminister Jon-Ivar Nygård. Marhaug, vær så god. President, i Hurdalsplattformen så lover regjeringen innen 2023 å sikre minst en hurtigladestasjon i alle kommuner. Og den lover også å innføre moms på de dyreste elbilene. Begge disse løftene har opphav i Arbeiderpartiet sin 100-dagersplan. Det ble ikke foreslått moms i statsbudsjettet, selv om dette har støtte i stortingsflertallet. Derimot ble det bevilget 100 millioner kroner til ladestasjoner. Hvor mange hurtigladestasjoner regner regjeringen med å få for pengene, og hvor mange flere kunne man fått hvis man hadde innført moms på elbiler? Statsråd Nygaard. Ja, president. Klimakrisen er vår største utfordring. Og for denne regjeringen så er det helt klart at vi skal nå klimamålene, og at vi må innrette økonomien vår mot en stadig mer retning av fornybar og bærekraftighet i seg. Og derfor så gjorde vi allerede i vårt første statsbudsjett tydelige grep for at vi skal få til å kutte klimagassutslipp, og ett av disse det var å bevilge 100 millioner kroner til å bygge nye ladestasjoner. Den norske elbilpolitikken er jo et godt eksempel på god klimapolitikk. Når det er sagt, så er det, som representanten sikkert også er oppmerksom på, ikke like enkelt å kjøre elbil overalt, fordi man nettopp mangler hurtigladestasjoner. Dette hullet på ladekartet, det vil regjeringen fjerne. Og derfor så bevilget vi allerede i tilleggsnummeret, som sagt, 100 millioner kroner til utbygging av hurtigladestasjoner. Det vil gi flere mulighet til å kutte klimagassutslipp i hele landet. President, det er ikke så lett å svare helt eksakt på hvor mange hurtigladere det vil være mulig å etablere med 100 millioner kroner før Enova har fått tatt en vurdering av hvilke av områdene som skal prioriteres først. Det kan være veldig store variasjoner i kostnader knyttet til bygging, og mye avhengig av hvor nært ladestasjonen ligger etablert strøminfrastruktur. Enova opplyser for eksempel at en gjennomsnittlig kostnad for etablering av en 50 kW lader er i overkant av 1 million kroner. Og dersom det skal bygges 150 kW ladere, så vil kostnaden kunne øke opp mot 1,5 millioner kroner. Det vil være i tråd med den overordnede styringen av Enova, være opp til Enova innrette støtteordningen basert på deres erfaringer og faglige vurderinger. I Hurdalsplattformen så fremgår det at regjeringspartiene vil sørge for en rettferdig klimapolitikk og at det betales merverdiavgift på beløpet over 600 000 kroner ved kjøp av nye elbiler. Vi har ikke angitt hvilket tidspunkt dette skal gjelde fra. En beløpsbegrensning på 600 000 kroner per bil vil innebære et helt nytt element i merverdiavgiften. Dette reiser tekniske, rettslige og administrative problemstillinger som må utredes nærmere. En beløpsbegrensning vil også ha en side til EØS-avtalen, siden merverdiavgiftsfritak er å anse som statsstøtte og godkjent av ESA i sin nåværende form ut 2022. Med den begrensede tiden som regjeringen hadde til rådighet, så har det ikke vært mulig å få på plass en beløpsbegrensning i budsjettet for 2022. Takk. Marhaug.
Ja, takk for svaret. Hvis klimapolitikken skal monne, så er vi avhengig av at den også har bred tilslutning. At ikke klimapolitikken forsterker de økonomiske forskjellene. Og dagens elbilpolitikk har jo i en viss grad kanskje bidratt til det motsatte, fordi vi ser fra Statistisk sentralbyrå sin statistikk i fjor for eksempel, at det fortsatt er sånn at de dyreste elbilene blir kjøpt av de som har mest penger. Samtidig så har vi en rekke kommuner, ved årsskiftet 73 kommuner, som ikke engang har ladestasjoner. Jeg vil følge opp det statsråden svarer om moms. Vi har allerede differensiert moms, for eksempel på strøm, uten at dette er i strid med EØS eller EU-regler. Jeg lurer på om dere har satt i gang det arbeidet med å innføre moms på elbiler. Statsråd Nygaard. Ja, president. Når det gjelder moms og den biten som representanten her berører, så ligger jo det til Finansdepartementet, så det vil ikke jeg gå noe nærmere inn i. Men jeg er enig i den beskrivelsen av at vi skal gjøre elbilen tilgjengelig for alle. Det er hensikten, og det er også hensikten at vi skal ha en offensiv politikk for å bygge ut ladeinfrastruktur i hele landet. Marhaug. Takk. Da fortsetter jeg på det sporet. For hvis denne regjeringen hadde innført moms på de dyreste elbilene, så ville man jo fått inntekter som går an å bruke på nettopp å tette de hulene som statsråden selv er inne på, knyttet til ladestasjoner i hele landet, sånn at elbil i mindre grad blir en luksusvare for i urbane strøk, og i større grad blir noe som er tilgjengelig for folk flest. Derfor så lurer jeg fortsatt på om statsråden kan svare på om de 100 millioner som er satt av er nok til å sikre ladestasjoner i alle kommuner i tråd med 100-dagersplanen, og om innføring av moms vil bidra til å øke det beløpet, sånn at vi faktisk får innfridd de løftene som er gitt. Presidenten vil igjen minne om at talet skal gå via presidenten. Vær så god, statsråd Nygaard. Ja, president. Poenget med mitt innlegg var nettopp det at vi har finansiert opp dette tiltaket. Disse 100 millionene er beregnet med utgangspunkt i et behov, men jeg forsøkte også å beskrive at det vil selvfølgelig alltid finnes en viss usikkerhet knyttet til disse beregningene. Men det er altså målet om at vi skal ha hurtigladestasjoner i disse kommunene som mangler det, som ligger til grunn for denne bevilgningen. Spørsmål 8 fra representanten Geir Jørgensen fra Rødt, som også heter samferdselsminister Jon-Ivar Nygård. Jørgensen, vær så god. President, i Hurdalsplattformen så lover regjeringen å stoppe frislippet i drosjenæringen. Det samme lovde Arbeiderpartiet i sin 100-dagers plan for ny regjering. Nå er det snart gått 100 dager, men forslaget det er ikke lagt på bordet. Regjeringen har bare sagt at arbeidet har startet, men uten å konkretisere hva som faktisk vurderes eller hvor lang tid det skal ta. Samtidig er det klart at det er flertall på Stortinget for å stoppe dette frislippet. Når vil regjeringen legge frem et konkret forslag for å stoppe frislippet i drosjenæringen? Statsråd Nygaard. President, regjeringen vil gjenopprette et velfungerende drosjemarked, og vi følger selvfølgelig opp målsettingene i Hurdalsplattformen. President, denne regjeringen vil sikre en drosjenæring med ordnede forhold, der kundene er trygge og sjåførene har en jobb å leve av. Vi skal ha en trygg pasient- og skoletransport og et godt drosjetilbud i distriktene. Og vi skal stanse frislippet vi nå ser i drosjemarkedet. President, dagens reguleringer av drosjenæringen er omstritt og krevende, og jeg skjønner at det er utålmodighet knyttet til det varslede arbeidet. Men det er også viktig at vi lager solide løsninger som står seg over tid, både for å gjenopprette forutsigbarhet og tillit, og for å unngå nye runder med omfattende regelendring. Og da er det blant annet behov for endelig avklaring av handlingsrommet i EØS-retten. President, for denne regjeringen så er det avgjørende å sikre en god og forutsigbar drosjepolitikk.
Likevel så er vi tydelige på at vi ønsker en annen kurs enn den Høyre-regjeringen hadde. Derfor så har vi også i dag varslet at vi vil innføre nye krav til løyvehavere. Det vil sikre kompetanse som vi kan bidra da til et mer seriøst arbeidsliv i næringen, og vi vil også se på krav til bankgaranti, eventuelt taklampe og andre positive grep som kan være riktig å relansere. President, jeg har hatt møte med næringsaktører, fylkeskommuner og kontrollmyndigheter i november i fjor, så dette gjorde vi også veldig tidlig etter at vi trådte inn i regjeringskontorene, og der fikk jeg veldig mange gode innspill. Og jeg tenker at vi skal ha en god prosess hvor vi involverer de berørte, særlig arbeidstakerorganisasjonene, men også bransjen for øvrig, i det arbeidet vi skal gjøre med å utforme en drosjepolitikk som står seg, men som selvfølgelig er basert på Hurdalsplattformen. Vi vil nå vurdere en rekke ulike konkrete tiltak for å følge opp plattformens punkter, og hvilke prosesser som kreves for at vi skal få til den gjennomføringen. Om kort tid så vil jeg kunne orientere mer om videre oppfølging på dette veldig viktige området. Jørgensen? Ja, president, det er siden denne reformen ble innført, man bare minner om at både Norges Taxiforbund, store deler av fagbevegelsen har kalt dette for en oppskrift på sosial dumping. Det legger altså press på lønns- og arbeidsvilkår for de som allerede var i næringen. Men siden dette kom, så er altså 4600 nye løyver gitt, det tallet fra årsskiftet her. Og ser statsråden for seg at dette kan reverseres, eller vil man bare si nei til et ytterligere frislepp? Statsråd Nygaard? Ja, president. Jeg redegjorde nå for blant annet at vi kommer til å innføre noen krav til løyvehavere, og så har vi tenkt til å utrede grundigere hvordan vi skal gå konkret inn i de temaene som er nevnt i Hurdalsplattformen, men det er også Hurdalsplattformens punkter som ligger til grunn for det arbeidet vi da skal gjennomføre. Men jeg ber om forståelse for at vi må utrede det som skal iverksettes som politikk i Norge. Jørgensen? Ja, takk, president. Men dette står jo i Arbeiderpartiets 100-dagersplan for ny regjering, at dette frislippet skal stanses. Så da tar jeg tilbake i tråden til det vi begynte med her. Jeg skjønner at man snakker om utredninger og den slags, men vil det ta et halvt år, vil det ta ett år, eller vil det ta to år? Når kan man forvente en revers i taxireformen? Statsråd Nygaard. Ja, president, jeg aksepterer vel ikke helt premissene for det som representanten nå sier heller, fordi det er sånn at vi er i gang med dette arbeidet, og så vil vi selvfølgelig kunne ta ned de enkelte temaene etter hvert, og allerede nå varsler at vi vil gjøre noe med krav til løyvehavere. Så vil det komme andre konkrete punkter fortløpende, men vi har ikke tenkt å bruke veldig lang tid på det, men vi skal gjøre det grundig nok til at det står seg at det er en solid drosjepolitikk som kan ha tilslutning, oppslutning og varighet over tid. Spørsmål 9 er fra representanten Frank Edvard Sve fra FRP til olje- og energiminister Marte Mjøs Persen. Sve, vær så god. Ja, ærede president. Olje- og gassnæringen er Norges viktigste næring og står for en svært stor del av Norges inntekter. Næringen har også tusenvis av norske arbeidsplasser. Regjeringen har i forlegget med SV i framlegg til statsbudsjett lagt til grunn en CO2-avgift på olje- og gassnæringen på hele 28% og stoppet 26. konsesjonsrunde. Hvordan vil denne CO2-avgiften påvirke olje- og gassnæringen her i Norge negativt, og hvordan vil stoppordren for 26. konsesjonsrunde påvirke næringen og arbeidsplassene med tanke på tapte oljeinntekter? Statsråd Persen. President, norsk petroleumsindustri skal utvikles, ikke avvikles. Petroleumsektoren er en høyproduktiv næring som bidrar med store inntekter, verdiskapning og arbeidsplasser i Norge. Og vi vil legge til rette for fortsatt høyt aktivitetsnivå på norsk sokkel. President, i Norge så produseres olje og gass effektivt og med lave utslipp. Og hovedvirkemidlene for å redusere utslipp på norsk sokkel, det er kvoteplikt og CO2-avgift. De høye utslippskostnadene de gir selskapene sterk egeninteresse av å redusere sine utslipp av klimagasser, og vi ser at virkemidlene fungerer. Vi produserer med lave utslipp, og utslippene de er på vei ned. Økningen i CO2-avgiften i årets budsjett vil bidra til ytterligere utslippsreduksjoner i Norge. Samtidig er det viktig at utslippskostnadene på norsk sokkel gir minst mulig uønskede effekter på verdiskapning, sysselsetting og statlige inntekter.
Fordi at økte kostnader kan medføre ulemper for produsentene, så er det viktig at sektoren sikres forutsigbarhet, og regjeringen er derfor tydelig på at CO2-avgiften skal økes gradvis. President, alle områder som er åpnet for petroleumsvirksomhet er tilgjengelig for nye tildelinger, kan lyses ut i en konsesjonsrunde. Budsjettavtalen med SV påvirker ikke dette. Hvordan de ulike prospektive områdene lyses ut, avgjøres av hva som er mest hensiktsmessig utifra en petroleumsfaglig vurdering. I største delen av åpnet tilgjengelige areal på norsk kontinentalsokkel så har det vært leteaktivitet i 10 år. Områdene er nå modne og derfor omfattet av TFO-konsesjonsrundene. Leteaktiviteten og nye arealtildelinger vil derfor i denne stortingsperioden hovedsakelig foregå innenfor de forhåndsdefinerte områdene. At konsesjonssystemet ligger fast betyr blant annet at regjeringen vil gjennomføre nye konsesjonsrunder og er offentliggjort en gledelig tildeling under TFO 2021 i går. Vi vil videreføre TFO-ordningen slik det praktiseres i dag, både i 2022 og videre. Av budsjettavtalen med SV så fremgår det at en eventuell 26. konsesjonsrunde ikke vil bli utlyst i 2022. Det betyr hverken mer eller mindre enn akkurat dette. Ja, president. Det at CO2-avgiften for oljebransjen øker med 28%, er at kostnaden for oljebransjen øker kraftig. Petroleumsnæringen i Norge er jo kanskje den næringen og det området som betaler mest CO2-avgift og kvotepriser allerede. Og det er jo på mange måter, president, absurd å være vittne til at en i tid der Europa mangler nok naturgass, og der Norge stadig setter nye rekorder i eksport av naturgass til Europa, så er regjeringen sitt svar å styrke russisk energimakt og svekke Norges posisjon ved å kraftig skjevfordele avgiftsbelegginger av petroleumsnæringen og gassnæringen i Norge. Hvorfor svekker regjeringen vår viktigste næring med kraftig øke av CO2-avgiften når de har betalt så mye fra før? Statsråd Persen. President, jeg er nok ikke enig i virkelighetsbeskrivelsen til representanten Sve om at man svekker rammevilkårene betydelig slik det påstås her, men jeg har lyst til å peke på, president, at det er bred politisk enighet om at vi skal øke CO2-avgiften, fordi at det er et av våre aller viktigste virkemidler for å redusere klimagassutslippene. Og da er det jo fristende, president, å også stille spørsmål om hva alternativet til opptrapping av CO2-avgiften er. Det ville jo kanskje være da å gjøre all økningen i ett hopp, og det ville i hvert fall ikke vært forutsigbarhet for det som er en av våre aller viktigste, mest høyproduktive næringer i landet vårt i dag. Sve? Ja, president, det svar på det er i hvert fall ikke å elektrifisere sokkelen. Det er i hvert fall et område som ikke vil medvirke positivt på noen som helst måte. Flytte bare til Europa og får egentlig ikke noe renere verden av det. Men jeg hadde bare et spørsmål til slutt som gikk på. Når Norge nå eksporterer så mye naturgass til Europa, og prisen er skyhøye i forhold til det de har vært tidligere, kan statsråden forklare eller informere om hva er den totale ekstrainntektene den norske stat får inn på grunn av de skyhøye gassprisene som vi nå ser? Statsråd Persen. President, vi får inn betydelige økninger i inntektene selvsagt, og det går jo inn i petroleumsfondet vårt, som vi skal bruke til fremtidige pensjonsutgifter, og der vi tar et uttrykk av det knyttet til handlingsregelen. Så jeg har ikke lyst til å gi et nøyaktig anslag for det her og nå, i og med at det ikke var det som var opprinnelsen i spørsmålet. Men jeg har lyst til å peke på det at når det gjelder virkemidlene for å få ned utslippene, både CO2-avgift, kvoteplikt, men også det å produsere olje og gass med lave klimaavtrykk og lave klimautslipp, det er en av de viktigste virkemidlene vi har for at vi også skal kunne ha en høyproduktiv olje- og gassektor i fremtiden, og elektrifisering av det, om det så skjer som vi ønsker, blant annet med havvind i fremtiden, veldig viktig for å opprettholde produktiviteten på sokkelen. Spørsmål 10 er fra representanten Marius Arion Nilsen fra FRP til olje- og energiminister Marte Mjøs Persen. Nilsen, vær så god.
President. Statnett styre reduserte nivået på nettleien for 2021 med 24% sammenlignet med 2020. Dette gjorde Statnett med bakgrunn i den vanskelige økonomiske situasjonen mange har som følge av koronapandemien. I år så har derimot Statnett økt tariffsatsene med 6,5% igjen. De siste kvartal og til dags dato har Statnett dratt inn enorme inntekter som konsekvens av skyhøye kraftpriser og skyhøy eksport av kraft. Med bakgrunn i den vedvarende koronakrisen og dagens kraftpriser som overlater befolkningen og næringslivet, kan statsråden redegjøre for hvor mye Statnett vil og kan redusere nettleien i 2022? Statsråd Persen. President, nettselskapene er monopolvirksomheter som er kraftig regulert av energimyndighetene. Og hvert enkelt nettselskap, også Statnett, har selv ansvar for å utforme tariffer i sitt nett innenfor tildelt inntektsramme, som er fastsatt av Reguleringsmyndigheten for energi, NRME. I tråd med kravene til tariffering som følger av energiloven med forskrifter. Nettleien skal dekke kostnadene ved drift, vedlikehold og utbygging av strømnettet vårt. Det er strømkundene som sammen dekker disse kostnadene gjennom nettleien. Statnett reduserte sin andel av nettleien for alle forbrukskunder i 2021 med 24% for å avhjelpe situasjonen for husholdninger og næringsliv som var i en vanskelig økonomisk situasjon på grunn av koronaepidemien. RME godkjente at Statnett reduserte tariffsatsen særskilt for 2021, og at inntektsreduksjonen skulle hentes inn over de neste 5 årene. Olje- og energidepartementet har ikke hatt noen rolle i denne prosessen. Statnets praksis er å fastsette tariffen i transmisjonsnettet for 1 år av gangen. Underlag for neste års tariff legges frem for kundeorganisasjonene i mai, og fastsettelsen skjer i styremøtet i september året før. I tråd med energilovgivningen så har ikke Olje- og energidepartementet en rolle i denne prosessen. Flaskehalsinntektene som oppstår i forbindelse med overføring av strøm, det skal i sin helhet gå til å redusere tariffene. Flaskehalsinntektene varierer fra år til år, og Statnett fastsetter tariffer for transmisjonsnettet basert på prognoser for flaskehalsinntektene. Før den endelige størrelsen på flaskehalsinntektene er kjent, og Statnett opplyser at høyere flaskehalsinntekter enn forventet ved fastsettelse av tariffene, det vil bidra til å redusere tariffene i senere år. President, jeg legger til grunn at Statnett selv utformer tariffene innenfor rammene som følger av energilovgivningen. De store flaskehalsinntektene Statnett mottok på slutten av året, det vil komme fellesskapet til gode gjennom redusert nettleie senere år. Regjeringen har på sin side lagt frem en god tiltakspakke som gjør at vi raskt og treffsikkert kan støtte husholdningene ved direkte å gi tilskudd til strømregningen. Vi har foreslått å styrke ordningen ytterligere, og jeg håper Stortinget vil slutte seg til dette. Nilsen. President, det er riktig at tariffsatsene ble redusert som et midlertidig tiltak overfor norske forbrukere for å imøtekomme de økonomiske konsekvensene av koronapandemien. Det kan jo da virke å forstå at man mener at de økonomiske konsekvensene av koronapandemien ikke lenger er til stede. Det er jo litt uenighet om. I november i fjor så sendte Statnett ut en pressemelding med overskriften om at rekordhøye inntekter fra strømkablene vil redusere nettleien. Til og med midten av november så hadde Statnett tjent 2,9 milliarder på kabelforbindelser til naboland, og i tillegg fikk man innenlands flaskehalsinntekter på 1 milliard kroner. Dette skyldes jo store prisforskjeller mellom Norge og andre land, og internt mellom prisområder. Dette nye rekord for inntekter skal bidra til å redusere nettleien Statnett er inn. Men samtidig så øker overføringstapene, og nettleien er dermed blitt økt flere steder. Kan statsråden forklare hvor reduksjonen av nettleien blir av, samt rasjonale bak at Statnett er inn milliarder i flaskehalsinntekter uten å redusere nettleien tilsvarende? Statsråd Persen. President, som jeg også sa i mitt forrige svar, så er det nettselskapene som er ansvarlige for utformingen og fastsettelse av tariffer innenfor den tildelte inntektsrammen som er fastsatt av Reguleringsmyndigheten for energi, i tråd med de kravene til tariffering som følger av energiloven med forskrifter. Som representanten er inne på, så mottok Statnett ganske mye penger i flaskehalsinntekter i 2021, 5,3 milliarder kroner faktisk, og 3,5 milliarder, 61% av de, kom i fjerde kvartal. Men flaskehalsinntektene de varierer fra år til år, og størrelsen er heller ikke kjent på det tidspunktet tariffsatsen skal fastsettes, men tariffsatsene skal gå i sin helhet til å redusere tarifferne, og hvis flaskehalsinntektene blir høyere enn forutsatt ved fastsettelse av tariffen, så vil inntektene brukes til å redusere trafikksatsene,
i senere år. Jeg er selvfølgelig opptatt av at NVE og RME følger opp og kontrollerer nettselskapene slik at dette blir gjort i tråd med lovgivningen. Nilsen? Ja, nettleien betaler seg jo til det lokale nettselskapet, uavhengig av strømleverandør. Og det er riktig som ministeren sa, at fakturaen dekker drift, vedlikehold og utbygging av strømnett, samt avgifter til staten. Omtrent halvparten av nettleien er i dag avgifter til staten. Hovedsakelig kommuner og fylkeskommuner som eier nettselskapene, og mange av disse tar store utbytter hvert år, i stedet for å senke nettleien. Dette kan ses på som en ekstra skattlegging, og at forbrukerne betaler mer enn nødvendig. Som et godt eksempel kan Hafslund Nett, som eies av Oslo kommune, sitt utbytte på 1,5 milliarder kroner i 2017 brukes. Jeg ser fra mitt eget hjemfylke hvor jeg fikk varsel fra Agder Energi Nett denne uken med varsel om økning av nettleien på 600 kroner årlig med virkning fra 1. februar at reduksjonen av nettleien tydeligvis ikke er prioritert av regjeringen. Mener statsråden at det er rimelig at ekstra høy nettleie kommer på toppen av allerede skyhøye strømpriser og at selskapene tar inn så mye penger at de kan ta milliardutbytte framfor å gi pengene tilbake til kundene ved lavere priser? Statsråd Persen? President, da må jeg nesten gjenta det jeg allerede har sagt to ganger, om at dersom et selskap har hatt lavere faktisk inntekt enn tillatt inntekt, så er det mindre inntekt, og da må de hente det inn igjen senere. Hvis de har hatt økte inntekter enn det de har hatt, slik at de har altså tjent mer, så skal de betale det ut igjen. Det skal gå i reduksjon til nettariffene. Og dette er regulert gjennom loven, og Olje- og energidepartementet har ingen rolle i å fastsette disse nettariffene. Det gjøres på bakgrunn av inntektsrammen som hvert år, og da blir fastsatt før man ser hvor store inntektene er for hvert enkelt år. Og NVE og RME, altså gjennom RME da, er tilsynsmyndighet, og jeg forutsetter at de fører tilsyn og følger opp slik at dette blir gjennomført i tråd med lover og regelverk. Spørsmål 11 fra representanten Bård Hoksrud fra FRP til helse- og omsorgsminister Ingvild Kjerkol. Hoksrud, vær så god. President, gjennom media har vi blitt gjort kjent med at det er knyttet utfordringer til Norsk pasientskadeerstatning, NPE. En stor andel av sakene som havner i rettssystemet blir omgjort. Og hva vil statsråden gjøre for at pasientene skal kunne gjenvinne tilliten til at de får sakene sine grundig og objektivt vurdert av sakkyndige, og at dette skjer innen rimelig tid, og tror statsråden saksbehandlingen til NPE kunne blitt bedre om saksbehandlere oftere møtte pasientene som søkte om erstatning, og at man dermed kunne unngått at en stor andel av sakene ble omgjort i rettssystemet? Statsråd Kjerkol? President, de aller fleste sakkyndige har inngått avtaler med Norsk pasientskadeerstatning, NPE, etter offentlige anbudskonkurranser. Et viktig vurderingskriterium er den sakkyndiges kompetanse innenfor sitt fagfelt. Dette kriteriet sikrer medisinskfaglig god kvalitet på de uttalelsene de sakkyndige gir. Det er viktig å presisere at det er saksbehandlere som fatter vedtak basert på en juridisk vurdering av saken. Oppgaven som sakkyndig i en pasientskadesak som er behandlet av NPE skiller seg ikke fra oppgaven en sakkyndig får som rettsoppnevnt sakkyndig i en rettssak. Forventningene til deres objektivitet er den samme. NPE gjennomfører vanligvis møter med erstatningssøkere i en del av de omfattende og vanskelige sakene, og da primært under erstatningsutmålinger. NPE har også kontakt med erstatningssøkerne gjennom korrespondanse og telefonsamtaler. Det har vært praksis i NPE gjennom mange år, men koronapandemien har av smittevernhensyn gjort det vanskelig å gjennomføre møter. NPE har opplyst at praksisen vil bli gjenopptatt når pandemisituasjonen tillater det. Sett opp imot det store antallet saker som behandles i forvaltningen, er det få saker som havner for domstolene, og staten frifinnes i langt de fleste sakene som får rettskraftig dom. Pasientskadesakene, de er kompliserte, og de er i møte mellom medisin og juss. Domstolsbehandling av et antall saker hvert år innebærer en nyttig kvalitetssikring av det arbeidet som gjøres i forvaltningen.
President, jeg mener at vi i dag har et system som ivaretar pasientenes rettigheter på en betryggende måte. Samtidig er saksbehandlingstiden i NPE redusert. NPE brukte i 2021 i snitt 6,7 måneder på å ta stilling til søkers rett til erstatning. Det er en nedgang på 60 dager siden 2019. Hoksrud? Tusen takk for det, president. Jeg registrerer at statsråden har kommet med embedsverk og byråkratiets svar. Dette er ikke sånn jeg har opplevd Arbeiderpartirepresentanter og en statsråd som sitter i salen her, forbrukerministeren, som også har vært tydelig rundt kritikk rundt NPE og hvordan man behandler disse sakene. Og det må jo være et paradoks for statsråden og for tilliten at blant 18 advokater som TV 2 har gjort en undersøkelse hos, så sier de aller fleste at de har liten tillit, eller i hvert fall mindre tillit til mye av det som skjer rundt saksbehandlingen her, president. Og det handler om pasienter som søker pasientskadeerstatning, som sjelden eller aldri selv har medisinsk eller juridisk kompetanse, men som møter masse faguttrykk som man skal prøve å svare ut på best mulig måte. Og da kunne det vært veldig bra med en god, tydelig dialog hvor man hadde hatt møter, president. Og hva vil helseministeren gjøre for å styrke pasientenes rettssikkerhet i møte med pasientskadeordningen? Statsråd Kjerkol. Ja, president, nå er det jo en statsråd sin oppgave å levere kvalitetssikret svar til Stortinget. Det skulle tatt seg ut om statsråden gjorde noe annet. Da ville jeg forvente at representanten Hoksrud kom med et spørsmål ganske umiddelbart og spurt om det her virkelig var riktig. Det som er jobben fremover, det er jo å sørge for at norsk pasientskadeerstatning og helseklage fungerer. At man har den kompetansen man trenger, og at de anbudene som leder frem til at man får riktig sakkyndige, både medisinsk og juridisk, fungerer, og så at man har en rimelig saksbehandlingstid. Så er jo noe av forklaringen knyttet til koronapandemien, når det er snakk om at man ikke klarer å møte de som søker om erstatning i fysiske møter. Og så er det viktig at man jobber for å få behandlingstiden kortest mulig. Hoksrud? Takk for det, president. Jeg registrerer at statsråden viser til de inngåtte avtalene, og at det har vært møter, og det egentlig er praksisen. Men jeg tror ikke at pasienter, mange som har klage på saker, opplever ikke at det har vært sånn hos pasientskadeerstatninga. Og de opplever også at man ikke får møte den sakkyndige som faktisk skal gå gjennom og kvalitetssikre dette. Og flere pasienter stiller også spørsmålstegn rundt spesialistene og dems hvor tilhørigheten og hvor man føler at det er viktig å ligge til, og at det er kontroversielle fra skadelidtes side. Så jeg ser at statsråden tar egentlig ikke litt innover seg kritikken som er rettet mot NPE og helseklage med henhold til manglende tillit til saksbehandling, og da særlig bruken av sakkyndige. Men jeg har lyst til å utfordre statsråden på hvordan du tenker at aktørene kan ha tillit til et system hvor blant annet en sakkyndig ikke undersøker den skadelidte, og hva helseministeren vil gjøre med at så mange har den mistilliten, fordi det også vil være en utfordring for statsråden at mange ikke stoler på de ordninger man har, nettopp for å ivareta pasientene på en god og trygg måte. Statsråd Kjerkol. President, jeg mener det er viktig at NPE gjennomfører møter med erstatningssøkerne, fordi det er nødvendig for å gi en god nok behandling av sakene. Som oftest så er det da knyttet til de mer kompliserte sakene, de vanskelige sakene, hvor det ikke er tilstrekkelig bare å hente inn skriftlig dokumentasjon, men også få utfyllende informasjon, så det forventer jeg at blir gjort. Og så er det også sånn at selv om helseklage har sterk vekst i saksavviklingen, så gir ikke det direkte utslag på saksbehandlingstiden på kort sikt. Det skyldes jo at det her er restanser som må bygges ned. Man må gjennom den haugen av saker som har hopet seg opp, og det forventer jeg også at man har trykk på fra etaten sin side. Spørsmål 12 er fra representanten Seher Aydar fra Rødt til helse- og omsorgsminister Ingvild Kjerkol. Aydar, vær så god. President,
Arbeiderpartiet la frem en 100-dagers plan for en ny regjering, der det ble lovet å fremme forslag om en gradvis utvidelse av den offentlige tannhelsetjenesten. De ville begynne med, og jeg siterer, innføre gratis tannbehandling til personer i alderen 19-21 år, innføre halv pris for tannbehandling for personer i alderen 22-25 år, og sørge for egne støtteordninger for tannhelse til de med dårligst råd, citatslutt. Samme forslag ble også presisert i Hurdalsplattformen. De 100 dagene har nesten gått. Kommer regjeringen til å gjøre som lova? Statsråd Kjerkol. President, i går så behandlet Stortinget et representantforslag om tannhelsereform. I mitt innlegg og i mine svar i debatten da, så la jeg også frem hva regjeringen tar sikte på. Og som representanten Aydar er kjent med, så er Hurdalsplattformen og ikke Arbeiderpartiets 100-dagersplan som uttrykker denne regjeringen sine ambisjoner og mål for vårt arbeid. Det sentrale målet i Hurdalsplattformen det er å få til en gradvis utvidelse av den offentlige tannhelsetjenesten med mål om å likestille tannhelsetjenester med andre helsetjenester. I budsjettforliket så ble Arbeiderpartiet og SV enige om en rekke styrkinger. I budsjettåret vi nå er inne i så blir fylkeskommunene sine rammer styrka. Vi gir økte midler til tannhelsetjenesten for å kunne tilby 21- og 22-åringene et tilbud med 50% egenandel, og så styrker vi tilrettelagte tannhelsetilbud, det såkalte TOO-tilbudet, til personer med sterk angst for tannbehandling, og så har vi dessuten økt takstene på tannregulering fra 1. januar 2022. I går så ga jeg uttrykk for at det er min ambisjon å følge opp anmodningsvedtakene på tannhelse fra desember i fjor. Regjeringen skal sette ned et utvalg som skal komme med forslag som kan sikre at tannhelsetjenestene blir likestilt med andre helsetjenester, og også da modeller for egenandelstak. Vi skal også sette i gang en utredning av status for tannhelsetjenesten i Norge, og dette er arbeid som vi starter nå, og som Stortinget har etterspurt gjennom vedtak tidligere, og som vi er innstilt på å levere. Aida? President, vi ønsker alle forbedringer og disse tiltakene veldig velkommen. Men vi er også utålmodige, og det er ikke bare vi som er utålmodige, men folkeflertallet mener at tennene må behandles som en del av kroppen, og løfter i valgkampen. De gir forventninger. Når du kan se forskjell på økonomien til folk ved å se på tennene deres, og når det er ganske mange som må gå med smerter eller ta opp lån for å betale tannregningen sin, ja, da er det faktisk ikke nok med at regjeringen har gode intensjoner, eller høre hvor fornøyd regjeringen er med seg selv med alt det de gjør. I går stilte Rødt forslag også om at regjeringen skal foreslå sitt eget tannhelseløfte i revidert budsjett. Når regjeringspartiene stemmer det ned, er det vanskelig å se om helseministeren ønsker å gjennomføre tannhelseløftene i 100-dagersplanen hun gikk til valg på. Og da spør jeg da, hva er planene for å gjøre tannhelse gratis og billigere for de ungdommene som regjeringspartiet og Arbeiderpartiet kom med løfter til? Statsråd Kjerkol. President, når Stortinget skal behandle revidert nasjonalbudsjett, da har det gått langt mer enn 100 dager. Det tror jeg vi kan være enige om. Og så er det jo sånn da, at de målsettingene vi hadde, dem har vi kommet et stykke på vei med å innfri. Vi gjør det nå mulig for fylkeskommunene å tilby 21- og 22-åringene halv pris på tannbehandling. Det mener vi er et steg i riktig retning. Det er ikke helt i mål med tanke på Arbeiderpartiet sin 100-dagersplan, men at vi har en regjeringskonstellasjon som sammen med SV klarer å komme oss et godt stykke på vei, det synes jeg er bra. Og så er jo de forslagene som Rødt fremmet i går, de er jo votert over i denne salen, og de fikk jo ikke flertall, og da er det heller ikke noe som en mindretalsregjering jobber med. Vi har varslet en stortingsmelding, og vi har varslet flere utvalgsarbeid, som vi skal se i sammenheng når Stortinget får den meldingen til behandling. Aida?
President, hvis det er sånn at Arbeiderpartiet ønsket å gjennomføre sin egen 100-dagersplan, og så gikk de til regjeringsforhandlinger og kom med noe svakere til slutt, så er jo spørsmålet om det var Senterpartiet som stod i veien for det, eller om det faktisk kun var noe man snakket om før valget, men ikke gjennomfører fullstendig etter valget. For det vil jo være et løftebrudd overfor de unge som hadde gledet seg til rimeligere og gratis tannhelse, som nå må sitte med regningen selv. Jeg må gjennom til spørsmålet om de ungdommene opp til 25 år, om de kan se at regjeringen oppfyller de løftene de kommer før valget. Og så er det jo sånn at Rødt mener selvfølgelig at det både er nødvendig og mulig med en ordentlig tannhelsereform som behandler tennene som en del av kroppen. Og hadde regjeringspartiene stemt for sitt eget valgløfte, så ville vi jo hatt flertall i Stortingssalen, i hvert fall for det ene forslaget i går. Statsråd Kjerkol. President, min oppgave er å gjennomføre en regjeringsplattform. Den er ambisiøs også på tannhelsefeltet, hvor vi tar steg for steg med tanke på å både hjelpe dem som har særskilte utfordringer med å kunne finansiere sin tannbehandling fordi at de trenger det, men også de grupperne som vi vet ikke har mulighet for å prioritere å gå jevnlig til tannlegen, nemlig dem som er i ung alder. Så det er prioriteringen til en regjering. Sånn er det alltid. Og det er litt fristende å ta hele resonemanget til representanten Aydar ut. Da vil jo være ganske mange av Rødt sine forslag som ikke får flertall i denne salen, som også er løftebrudd. Så det her tror jeg faktisk både velgere og folk flest har forståelse for. Man forhandler, og så kommer man et steg videre. Og det er gledelig for 21- og 22-åringene i Norge at de nå får halv pris. Spørsmål 13 er fra representanten Tone Wilhelmsen Trøen fra Høyre til helse- og omsorgsminister Ingvild Kjerkol. Trøen, vær så god. President, da Høyre la frem den første nasjonale helse- og sykehusplanen i 2015, så var det for å stake ut kursen for landets sykehus i årene fremover. En plan som forpliktet, som ga forutsigbarhet og som redegjorde for hva som må til for å sikre alle et godt behandlingstilbud i hele landet. I sin sykehustale sier helseministeren at regjeringen ikke skal fortsette med nasjonal helse- og sykehusplan. I stedet skal regjeringen lage en helse- og samhandlingsplan. Vil denne planen være mer eller mindre forpliktende enn nasjonal helse- og sykehusplan? Statsråd Kjerkol. President, jeg kan berolige representanten med at nasjonal helse- og samhandlingsplan blir minst like forpliktende som de nasjonale helse- og sykehusplanene som har vært behandlet tidligere. Nasjonal helse- og samhandlingsplan skal på samme måte som de tidligere planene behandles av Stortinget og gi føringer for spesialisthelsetjenestens regionale og lokale utviklingsplaner. Planen skal vise retning for hvordan vi skal lykkes med en desentralisert helsetjeneste som yter gode og likeverdige helsetjenester i hele landet. Når vi bytter ut sykehus med samhandling, så er det for å synliggjøre prioriteringen av en av de aller største utfordringene i helse- og omsorgstjenesten, nemlig samhandling. Vi blir flere eldre, flere lever lenger med en eller flere kroniske lidelser, og vi vil ikke kunne møte dette behovet kun med økt bemanning. Vi er nødt til å bruke fagfolkene våre i sykehus og kommuner på en bedre måte. Ikke minst så må vi i større grad ivareta pasienter og brukere med sammensatte behov. Alle pasienter, brukere og pårørende skal oppleve en helhetlig og sammenhengende helse- og omsorgstjeneste. I Nasjonal helse- og sykehusplan fra 2019 så lanserte daværende regjering etableringen av 19 helsefellesskap mellom kommuner og helseforetak. Helseforetakene de er langt på vei en videreutvikling av strukturene fra samhandlingsreformen, men vi mener de trenger flere og bedre verktøy i verktøykassen. Hvis de skal bli en drivkraft for felles planlegging og utvikling av tjenester til beste for pasienter, brukere og pårørende. Regjeringen kommer til å se Nasjonal helse- og samhandlingsplan i sammenheng med helsepersonellkommisjonen og utvalget som skal se på styringsmodellen for spesialisthelsetjenesten. President, denne regjeringen vil styrke vår felles helse- og omsorgstjeneste, og da må vi se spesialisthelsetjenesten og den kommunale helse- og omsorgstjenesten i sammenheng. Når samhandling er hovedtema, så mener jeg
at en stortingsmelding som peker retning for det samlede helse- og omsorgstjenestene vil skape mer eierskap og forpliktelse enn en melding som i hovedsak er rettet mot spesialisthelsetjenesten. Trøen? President, ja, jeg lytter til det statsråden sier, men det er jo ikke slik at samhandling og ressursutfordringer ikke har vært trukket fram i de to nasjonale helse- og sykehusplanene som vår regjering la fram og som Stortinget behandlet. Dette har vært viktige temaer i begge de nasjonale helse- og sykehusplanene. Det som er litt bekymringsverdig er jo hvorvidt vi nå ikke har et sykehuskart, for eksempel, som er ferdig tegnet lenger. Nasjonal helse- og sykehusplan ga for første gang et ferdig tegnet sykehuskart for Norge. Det har vært omkamper om sykehusutbygging i over 20 år. Og selv om det medfører en kostnad å sitte i regjering, selv om det medfører en kostnad å ta beslutninger, så har altså Nasjonal helse- og sykehusplan, den siste vi nå er inne i, helt tydelige føringer knyttet til sykehusutbygging i Norge. Vil statsrådens nye plan være like forpliktende på det området? Statsråd Kjerkol. President, jeg er veldig usikker på den kritikken som representanten her fremfører. Er det ordet sykehus som mangler, eller er det at det har vært samhandling før, men at det da ikke har hetet samhandlingsplan? Jeg synes det blir litt sånn kritikk uten mål og retning. Jeg har vært med på å behandle to nasjonale helse- og sykehusplaner. De har vært vidt forskjellige. Jeg deler ikke den beskrivelsen som representanten Trøen har om at den første helse- og sykehusplanen fastslo sykehuskartet i Norge. Den pekte på flere områder hvor det fortsatt pågår strukturprosesser uten beslutning om hvor de nye sykehusene skal stå, så det er jeg rett og slett ikke enig i. Den siste helse- og sykehusplanen, den handlet om store pasientgrupper med behov for koordinerte tjenester, hvor man delte inn fire store grupper og målbært deres behov for nettopp samhandling, og hvor helsefellesskapene var det konkrete tiltaket. Trøm? President, for det første så håper jeg jo at det å stille spørsmål ikke må oppfattes som kritikk. Dette er et spørsmål om hva den nye regjeringen legger i en nasjonal helse- og samhandlingsplan. Og så er det helt riktig som statsråden sier, da vi kom i regjering i 2013, så startet vi arbeidet med å lage en nasjonal helse- og sykehusplan, og da varslet vi jo at disse prosessene ville pågå knyttet til sykehusetableringer i Norge. Og i løpet av altså 8 år så ble alle disse beslutningene tatt, og nasjonal helse- og sykehusplan, den siste, den slo fast veldig tydelig hvordan sykehuskartet i Norge skal være. Og så inneholdt den også samtidig både viktige beslutninger knyttet til samhandling, som statsråden har vært inne på, og den inneholdt også veldig gode beskrivelser av hvor vi ville, og hvordan vi skulle få det til, også på personellområdet. Jeg er mest opptatt av at planen skal være forpliktende. Statsråden kan bekrefte, håper jeg, at sykehuskartet fortsatt er tegnet, og at det er klart. Statsråd Kjerkol. President, nå er det jo ikke tatt alle beslutningene. Det pågår jo på Sør-Helgeland, så har man valgt en tosykehusmodell. Der er det fortsatt beslutninger som gjenstår før den strukturen er lagt geografisk. Og i Innlandet så har man utredet, og det var den forrige helseministeren som tok beslutning om, at man skal utrede også et null pluss alternativ. Sånn at vi er fortsatt ikke helt enige om denne virkelighetsbeskrivelsen, men en stortingsmelding er jo like forpliktende uansett hvem som legger den fram. Måten vi har tenkt å følge opp det her på er jo gjennom årlige oppdragsbrev og foretaksprotokoll på samme måte som tidligere helseminister har gjort. Og det at man er bekymret for noe er jo også... Ja, jeg kan jo berolige representanten Trøen om at Stortinget har samme myndighet selv om regjeringen skifter. Spørsmål 14 er fra representanten Ingvild Wetrhus Thorsvik fra Venstre til helse- og omsorgsminister Ingvild Kjerkol. Thorsvik, vær så god. Takk, president.
Denne uka så kunne vi i Trondheim by lese om en gutt i Trøndelag som ikke får den hjelpen han trenger til å håndtere sine rusutfordringer, fordi det ikke finnes et døgnbasert rusbehandlingstilbud for ungdom i hans nærområde. Vil statsråden sørge for at det opprettes tilbud til ungdom med alvorlige rusutfordringer som ikke passer inn i poliklinisk behandling eller institusjonsplassering etter barnevernloven, uansett hvor i landet de bor? Kjerkol. President. Jeg kjenner saken som omtales, sånn som den fremkommer i det aktuelle avisartikken, og mine kommentarer er derfor naturlig nok generelle. I saker som omhandler mindreårige eller unge med rusproblemer, så må alle krefter gå sammen for å sikre at ungdommen får det behandlings- og oppfølgingstilbudet han eller hun har behov for. Og det gjelder i hele landet. Dersom spesialisthelsetjenesten vurderer den behandlingen som spesialisthelsetjenesten kan tilby som nødvendig, så har helseforetakene et sørgeforansvar. Og retten til behandling, den har ingen nedre aldersgrense. Det er barne- og ungdomspsykiatrien som har ansvaret for å yte helsetjenester til barn og unge med rusproblemer, men oppfølging i regi av tverrfaglig spesialisert rusbehandling eller barnevernet kan være aktuelt i enkelte tilfeller. Et tett samarbeid mellom helsetjenesten og barnevernstjenesten er særlig viktig i saker der barn eller unge har utfordringer med psykisk helse eller rus, og her vil jeg også understreke at vi skal styrke brukermedvirkninger i pasientbehandlinger. Pasienter, uansett alder, skal kunne gi tilbakemeldinger på hjelpen de får. Og det er viktig for meg at vi utvikler tjenester og tilbud som svarer på behovene og ser menneskene bak rusproblemene. President, det er behov for å utvikle og styrke tilbudet til unge med rusproblemer. Jeg vil derfor gi helsedirektoratet i oppdrag å utrede nærmere hvorfor spesialisert rusbehandling for barn og unge bør tilbys, samt å beskrive konkrete forslag til styrking av tjenestene. Det skal i dette arbeidet ses til aktivt oppsøkende og tverrfaglige modeller som FACT Ung, der kommuner og spesialisthelsetjenesten går sammen om å yte gode tjenester til unge. Jeg har også fulgt opp det her gjennom oppdragsdokumentene til de regionale helseforetakene. Der er det fastsatt et mål om å styrke psykisk helsevern og tverrfaglig spesialisert behandling generelt, og alle helseforetakene har i 2022 fått i oppgave å styrke rusbehandlingstilbudet til barn og unge. President, vi vil styrke og utvikle tjenestetilbudene innen rusfeltet, så som vi har varslet i Hurdalsplattformen, og for unge. Jeg vil komme tilbake til hvordan vi skal gjennomføre dette arbeidet, som omfatter både behandlings- og oppfølgingstilbud og et nasjonalt program for rusforebyggende arbeid. Torsvik. Takk, president. Ofte så blir rusbruk hos barn sett på som såkalt atferdsproblematikk og ikke helseutfordringer. Og for noen barn så er det ikke behov kun for vedtak etter barnevernloven, men også for riktig oppfølging i helsevesenet. Situasjonen for de som sliter med rusutfordringer er sånn. I Helse Midt-Norge så finnes det ikke institusjoner som gir døgnbasert behandling til de under 16 år. Det gjør det heller ikke i Helse Sør-Øst, som blant annet dekker mitt hjemfylke Agder. Og særlig for barn og ungdom så kan det være vanskelig og skadelig å måtte reise bort ifra familien sin og nettverket sitt for å få behandling. Gutten i saken som jeg viser til, han sendes nå bort på behandling 50 mil unna familien i strid med faglige råd. Jeg er veldig glad for at statsråden sier at hun vil følge opp saken videre og utrede den, men når kan denne gutten og andre barn i samme situasjon som han regne med å få et tilbud om hjelp uten å måtte reise fryktelig langt bort fra hjemmet? Statsråd Kjerkol. President, alle pasientene har rett på behandling utifra det behovet de har for helsehjelp. Og når man har omfattende og sammensatte behov for helsehjelp, både innenfor psykisk helsevern og rus, så har helseregionene ansvaret for å sørge for det. Hvis man ikke har det tilbudet i egen regi, så er det fortsatt den samme pasientrettigheten som gjøres gjeldende hvis man må motta det tilbudet en annen plass i landet. Det er jo ikke noe vi ønsker, at barn og unge skal reise langt for å få god nok behandling.
Men det er jo også en vurdering knyttet til hvor stor kapasitet man skal ha på døgn, knyttet til hvor stor kapasitet man skal ha på polikliniske behandlinger. Og det målet vi har satt nå for aktivitetsvekst i sykehusene innen psykisk helsevern og rus, det går både på døgnbehandling og poliklinikk. Der skal det være en vekst. Hurdalsplattformen er tydelig på at regjeringen ønsker å innskrenke mangfoldet av aktører som tilbyr tjenester innenfor helse og velferd. Mange av barna og ungdommene som har de største og mest sammensatte behovene blir i dag ivaretatt av fagfolk som jobber utenfor det offentlige barnevernet eller får tilbud fra private helseinstitusjoner. Det er jo også sånn at institusjon og tilbud har ofte ekskluderingskriterier som gjør at man kan sjekke absolutt alle boksene, men så for eksempel slite med rus og være utelukket fra den institusjonen. Og det gjør det jo enda vanskeligere å finne tilbud i nærheten av der hvor barna bor, og understreke viktigheten av mangfold i tilbudet. Er statsråden bekymret for at man i iveren etter å kutte i private leverandører kan miste verdifull kompetanse hos de ansatte som har utviklet og levert skreddersydde tilbud til barn over tid? Og hvordan ser statsråden for seg at man ikke bare skal klare å ivareta hvert enkelt barns behov når man i tillegg systematisk går til verks for å fjerne nettopp det mangfoldet i tilbud som barn og unge har behov for? Statsråd Kjerkol. Jeg vet ikke helt om jeg forstod spørsmålet, for vi har en rekke private og ideelle aktører innenfor psykisk helsevern og rus som har avtaler med de regionale helseforetakene. Hvis det er sånn at spørreren refererer til ordningen fritt behandlingsvalg, så er jo det en ordning vi tar sikte på å avvikle fra neste år, 2023. Der er det bare 27 aktører per i dag, sånn at de representerer en liten andel. Og i den regionen som man omtaler med det konkrete eksempelet fra adresseaviser, så er det veldig få, om noen, av fritt behandlingsvalgaktørene. Derimot har man større ideelle organisasjoner som har avtale med helseforetakene, og det er jo tilbud som fortsatt skal være der, som har vært der nesten siden vi fikk en offentlig helsetjeneste, og som samhandler godt med den øvrige offentlige helsetjenesten. Spørsmål 15 er fra representanten Hege Bae Nyholt fra Rødt, som besvares av barne- og familieminister Kjersti Toppe som rette vedkommende. Nyholt, vær så god. President, mitt spørsmål handler om muligheten for barn og unge til å låne gratis utstyr, og er som følger. Er målsetningen i 100-dagersplanen om å sikre gratis utlån av sports- og fritidsutstyr i alle deler av landet oppfylt? Er det bevilget nok midler til å dekke behovet, og hvor mange flere steder i landet er det ventet at man vil gjøre slikt utstyr tilgjengelig som følge av bevilgninger over statsbudsjettet? Takk. Statsråd Toppe. Takk, president. I Hurdalsplattformen så står det at regjeringen vil sørge for at det blir lagt en plan for tilgang til utlån av utstyr til trening og fritidsliv i kommunene. Fritidsaktiviteter er en stor del av livet til barn og unge, og det er jo en veldig viktig arena for å utvikle både sosiale ferdigheter, mestring og vennskap. Vi vet at i dag så er det barn og unge som ikke har anledning til å delta, og forskning viser også at den sosiale ulikheten i deltaking i idrett, den har økt, og dette bekymrer meg. Å stå utenfor sosiale aktiviteter, det er vanskelig for barn og unge. Det gir økt risiko for utenforskap senere i livet. Og som barne- og familieminister så vil jeg arbeide for at alle barn og unge skal ha anledning til å delta i fritidsaktiviteter. Og for å nå det målet så vil regjeringen mellom annet gjøre det enklere for barn og unge å låne utstyr gratis eller rimelig sports- og fritidsutstyr. I dag så kan sentraler som låner ut slikt utstyr få tilskudd til etablering eller drift gjennom tilskuddsordninger tilskudd til inkludering av barn og unge. I 2022 så er ordningen styrkt med 85 millioner kroner og utgjør totalt 555 millioner kroner. I fjor så fikk om lag 2 av 3 av sentraler som søkte på ordningen innvilget tilskudd,
årets styrking vil gjøre at flere vil kunne få tilskudd til å starte opp, kjøpe inn mer utstyr eller å utvide åpningstidene. Men tallet på hvor mange nye utstyrssentraler som vil kunne starte opp som følge av denne bevilgningen, det avhenger jo av hvor mange utstyrssentraler som søker på ordningen og kvaliteten på søknadene. Og så skal kommuner rangere de lokale søknadene, så tilskuddet vil også være avhengig av i hvor stor grad kommuner ønsker å prioritere tiltaket. Erfaringer viser jo at kommuner stort sett synes at det er en veldig god ordning å prioritere disse søknadene. Men jeg kan altså ikke si hvor mange nye i rene tall dette her vil legge til rette for. Nyhjel. Takk for svaret. Vi vet at folk flest har fått det vanskeligere. Ganske mange har vært permittert i en eller flere omganger. Strømprisen har nok veltet ganske mange familiebudsjetter rundt omkring, og priserne øker litt sånn generelt. Og livet kan oppleves som ganske vanskelig, og da er rett og slett for små skisko når skolen inviterer til skidag en krise i en familie. Eller når det lokker i akebakken og vennene inviterer med, og man ikke har det akebrettet, også et problem, og som statsråden var inne på, kan føre til at barn og unge ikke kan delta på lik linje med andre. Når jeg snakker med ledere for disse utlånssentralene, så beskriver de at de har stor pågang og kunne lånt ut veldig, veldig mye mer. Og at de rett og slett må avvise barn og unge fordi at de ikke har utstyr å låne ut. Deler statsråden vår bekymring for dette? Statsråd Toppe. Takk, president. Ja, absolutt. Og under den koronapandemien vi står i nå, så er det jo en ekstra utfordring, fordi at det er en del barn og unge som dette ut av organisert idrett. En del idretter har jo også fått smitteverntiltak på seg, sånn at det er vanskeligere. Så jeg er veldig opptatt av akkurat dette, barn og unge sin deltaking, og særlig under pandemien. Og det som representanten tar opp, om at utstyr er faktisk en hindring for en del barn og unge, og mange, mange flere enn vi tror, det er jo også noe som vi kan gjøre politisk for å, på en enkel måte, gjøre det enklere for barn flest og delta i vanlige fritidsaktiviteter. Og der ligger jo også bak vårt ønske om å styrke den ordningen som vi gjorde i budsjettet, og styrke utstyrssentralene, og der ligger også bak det punktet vi har i Hurdalsplattformen. Nyholt. Takk for svaret. Utstyrsbuene kan fungere utjevnende. Det kan gi barn og unge muligheten til å delta på fritidsaktiviteter som de ellers ville vært forhindret for å delta i. Lederne for en utstyrsby som jeg snakket med fortalte at veldig mange også velger å prøve ut utstyret før de lander på om ishockey eller truger er noe for de. Og jeg er selv mor til et barn som spiller ishockey og vet at det er relativt dyrt. Utstyrsbyene kan også ses på som et middel til å forhindre bruk- og kastsamfunnet, rett og slett at man har muligheten til å låne hvis man trenger det en gang, eller for å prøve ut noe framfor å kjøpe fullt utstyr og så kanskje ikke få solgt det. Videre fortalte en leder at det er svært mange utvekslingsstudenter som benytter seg av utlånsmulighetene for å kunne delta i det norske friluftslivet. Deler statsråden opplevelsen av at utlånsbuene er viktige for å sikre mindre kjøp og kast i samfunnet og en del av det grønne skiftet, og derfor bør satses på også av det hensynet? Presidenten vil bare minne om at talen skal rettes via presidenten. Jeg beklager. Statsråd Toppe. Takk, president. Nå er det jo sånn at jeg, i tillegg på en måte til å være barne- og familieminister, så er jeg forbrukerminister. Så det er jo et spørsmål som går rett inn i mitt ansvarsområde også for å hindre bruk og kaste og legge til rette for at en kan ha gjenbruk og deling av utstyr, som også bidrar til det grønne skiftet i stort. Absolutt. Og det er nok mange flere enn barn og unge som vil kunne benytte slike utstyrssentraler. Nå går jo det opplegget som vi gjør nå mest på barn og unge, ungdom. Så det handler jo også om inkludering av barn og unge, så det har jo et todelt
hensyn. Vi vet en del om hva som må til for at utstyrssentralen skal fungere enda bedre. Det har med åpningstider å gjøre og så videre. Og det arbeidet der vil vi fortsette, for det er viktig på mange områder. Spørsmål 16 er fra representanten Alfred Jens Bjørlo fra Venstre til næringsminister Jan Christian Vestre. Bjørlo, vær så god. President, vil statsråden legge til rette for at den varsla nasjonale tilskuddsordninga for bedrifter med stor nedgang i omsetnad grunna skjenkestopp og andre smitteverntiltak også kan nyttast av små bedrifter med aktive eigarar som har omstilt drifta og halde hjula i gang gjennom 2021 med eit lite overskot for året samla, til dømes gjennom ikkje å ta ut løn eller ta ut svært lite løn gjennom året frå eigaren si side? Statsråd Vestre. President, vi har sett gjennom pandemien at mange bedrifter har jobba knallhardt, og mange eiere har offret mye for å holde bedriften sin flytende. Det står det respekt av, både representanten og jeg har møtt mange av disse bedriftene og lyttet til deres historier. Regjeringen ønsker å gjøre noen endringer i kompensasjonsordningen for å sikre at fellesskapets midler bidrar til å trygge arbeidsplasser, holde hjulene i gang og redde bedrifter fra potensiell konkurs. Og samtidig så skal vi ta hensyn til de små og mellomstore bedriftene. Og derfor, president, har regjeringen sagt at vi vil gjøre noen tilpasninger, særlig for de som har arbeidet hardt for å klare å få et lite overskudd år under ett. Og i forskriften kommer vi derfor til å vurdere hva som skal være minstebeløp for at overskudd skal måtte tilbakebetales. Og uansett så skal bedriften ikke måtte tilbakebetale mer enn det bedriften har fått i tilskudd for periodene fra og med november og utover, altså ikke tidligere. Og vi har også sagt at bedrifter som går med et lite overskudd året under ett, ikke vil få krav om tilbakebetaling. Så er det også aktuelt å vurdere å la bedriftene få trekke fra underskuddet i 2020, de som da altså samlet har gått med underskudd i koronapandemien så langt, vil da ikke ha krav om tilbakebetaling av tilskudd. Og det samme vil altså da gjelde for de som samlet sett bare har gått med et lite overskudd så langt. President, spørsmålstiller viser til at arbeidende eiere tar ut lav lønn for å tilpasse seg en krisesituasjon. Det er jeg oppmerksom på, og det finnes også andre modeller som gir tilsvarende virkning. For eksempel er det jo en viss adgang til å avtale utsatt lønn, eller omsetningsbasert bonus. Dette kan også påvirke om foretaket går med overskudd året under ett. Utbytte er strukturelt noe annet enn lønn og bonus. Det å basere seg på utbytte får for eksempel betydning for pensjons- og trygderettighetene, som vi vet. Og selskapsrettslige krav påvirker også muligheten for å dele ut utbytte. Og jeg skal selvfølgelig ikke anbefale bedriftseiere, små eller store, til å bruke den ene eller den andre løsningen. Men president, jeg er opptatt av at også de mindre bedriftene skal kjenne til at det finnes alternativer. Så vil jeg også gjerne presisere at vi ikke har lagt vekt på disse mulige alternativene når vi har utformet reglene. Vi må forholde oss til realitetene, og derfor så tilpasser vi altså forskriftsbestemmelsen om tilbakebetaling dersom bedriften går med overskudd. Bjørlo. President, takker for svaret. Jeg er i hvert fall glad for at det blir næringsministeren anerkjenner problemstillinger som her blir tatt opp, og varsler at den ønsker å se på noen ordninger som gjør at den unngår å straffe de dette gjelder, som faktisk er ganske mange, og en gruppe som har jobbet veldig hardt, nemlig de små bedriftene, særlig i serveringsbransjen, som har aktive eiere, som har stått på året rundt for å sørge for at bedrifter har det vesle overskuddet som faktisk er nødvendig og rett å ha for bedrifter, for å kunne være trygg og gå videre. Men jeg merker meg likevel at mens når det gjelder å sette begrensninger på overskudd for de store, så er det veldig høye og mørke og tydelige. Mens når det gjelder disse her tilpassningene som skal komme, så sier næringsministeren at en vurderer det, en vil se på det, en vil komme tilbake til det. Jeg tror veldig mange nå lurer på når, hvor raskt vil en komme tilbake på det, og hva tilpassninger er det praksis snakker om? Hva er tidsløpet på det statsråden her skisserer? President, regjeringen leverte jo sin proposisjon til Stortinget for en liten tid tilbake. Den er nå til behandling, som representanten vet, og Stortinget må jo slutte seg til. Det er vel all grunn til å tro at Stortinget i all hovedsak slutter seg til hovedlinjene. Når det er gjort, så vil regjeringen kunne
komme tilbake da og innføre en forskrift, og det arbeidet vi godt i gang med. Vi har gjennom hele denne perioden og disse ukene vært opptatt av å lytte til bedriftene. Jeg selv ute og møter næringslivet som spesielt berørt, har nesten daglig kontakt med ulike bedrifter og partene i arbeidslivet, og vi har også da justert noen av ordningene underveis, og vi vil også ta konsekvensen av det i forskriftsarbeidet. Og så vi også avhengig og opptatt av tempo. Vi har sagt at hvis Stortinget slutter seg til de foreslåtte kompensasjonsordningene, så har i hvert fall våre etater jobbet dag og natt, bokstavelig talt, for å få søknadssystemene, utbetalingssystemene opp å stå. Og det vil si at bedrifter som har papirene i orden og som raskt sender inn sine søknader, vil kunne ha penger på konto i løpet av kort tid. Det da viktig for å avhjelpe de bedriftene som sliter mest. Bjørlo? Ja, president. Statsråden tar jo her forbehold om at Stortinget slutter seg til og de ordningene regjeringen har foreslått. Fra Venstre sin ståsted kommer vi til å være veldig tydelige på at ja, vi skal ha på plass en raus og god kompensasjonsordning, men den skal være utformet slik at det også blir utbetalt kompensasjon for bedrift, små bedrifter med aktive eiere som ikke setter straffer de bedriftene som har klart å gå med overskott året sett under ett, eller faktisk er nødt til å ta ut utbytte for å betale formuesskatt eller andre ting. Og jeg håper jo at stortingsflertall, der også Arbeiderpartiet er med, kan være tydeligere på det. At dette ikke bare er noe som skal vurderes videre fremover, men at vi faktisk skal komme disse bedriftene i møte. For det blir ikke opplevd som rimelig at hvis du har klart å berge deg gjennom året under ett, så blir du straffet for det. Dette skal være en kompensasjon for den konkrete perioden som smitteverntiltaket har gitt. Og jeg vil blant annet da utfordre statsråden. Vil du komme for eksempel fremlegg fra NHO i møte om å sette en terskel for overskuddet som gjør at det flest må bedrifte? Tiden ute, og det må respekteres. Statsråd Vestre. President, jeg tror jeg oppfattet spørsmålet fra representanten, og det jo en av tingene vi vil vurdere i forskriftsarbeidet. Og så vil jeg understreke at regjeringen har jo lansert overkant av 20 økonomiske tiltak som i sum skal bidra til å trygge arbeidsplasser, holde flest mulig hjul i gang og skape forutsigbarhet for næringslivet. Vi har også vært tydelige på at det ingen av ordningene som i seg selv perfekte, men vi håper jo at summen av økonomiske tiltak skal bidra til den ønskede effekten. Når det gjelder den nasjonale kompensasjonsordningen, så har vi strammet det noe inn fra tidligere. Det blant annet basert på de erfaringene vi har fra forrige runde. Vi har også en rekke andre tiltak, blant annet lønnsstøtte ordningen, som kanskje har bidratt til at vi nå har en tiendedel av permitteringene vi hadde i perioden april 2020. Den har hatt effekt. Vi har den kommunale kompensasjonsordningen som samtlige av de bedriftene jeg møter svært tilfreds med, og for de ordningene stilles det ikke like krav. Og her det helheten som må vurderes samlet, og vi tror at dette i sum vil bidra til å ta Norge videre. Spørsmålene 17 og 18 trukket, og sak 2 dermed ferdigbehandlet. Sak 3 referat. Det foreligger ikke referat. Dermed dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet heves? Så synes ikke, og møtet hevet.